Gutten i kjolen av David Walliams. Oversatt av Sverre Knudsen. Innlest av Sveinung Oppegård. Til Eddie. For en glede du har gitt oss alle. Kapittel 1. Ingen klemming. Dennis var annerledes. Når han kikket i speilet, så han en vanlig 12 år gammel gutt, men han følte seg annerledes. Tankene hans var fulle av farger og poesi, selv om livet hans kunne være veldig kjedelig. Historien jeg skal fortelle begynner her, i det helt vanlige hjemmet til Dennis, i en vanlig gate, i en vanlig by. Huset han bodde i var nesten akkurat likt alle de andre husene i gata. Et hus hadde doble vinduer, et annet hadde det ikke. Et hus hadde grus i oppkjørselen, et annet hadde heller. Foran et hus sto det parkert en Vauxhall Cavalier, foran et annet sto det en Vauxhall Astra. Små forskjeller som egentlig bare understreket hvor likt alt var. Det var så vanlig at det ganske enkelt måtte skje noe helt eksepsjonelt. Dennis bodde sammen med faren sin, som hadde et navn, men Dennis kalte han bare pappa, så det vil jeg også gjøre. Og storebroren John, som var 14. Dennis syntes det var skikkelig frustrerende at storebroren alltid kom til å være 2 år eldre enn ham, og både større og sterkere. Mammaen til Dennis hadde flyttet fra dem et par år tidligere. Før hun gjorde det, pleide Dennis å snike seg ut av rommet sitt, sette seg øverst i trappa og høre på mamma og pappa som skrek til hverandre. Helt til skrikingen en dag opphørte. Og så var hun vekk. Pappa forbød John og Dennis noen gang å nevne mamma igjen, og like etter at hun hadde dratt, gikk pappa rundt i huset og tok ned alle fotografiene av henne og brente dem på et stort bål. Men Dennis klarte å redde ett. Et eneste fotografi unnslapp flammene. Det danset oppover i lufta på varmen fra bålet, seilte gjennom røyken og bort til hekken. I skumringen snek Dennis seg ut og hentet bildet. Det var sotete rundt kantene, og han ble lei seg og trodde det var ødelagt. Men da han holdt det opp mot lyset, så han at bildet var like klart og tydelig som det alltid hadde vært. Det viste en lykkelig situasjon. En yngre John og Dennis sammen med mamma på stranda. Og hun hadde på seg en nydelig blomstrete gul kjole. Dennis elsket den kjolen. Den var så full av farge og liv, og den var så deilig myk å ta på. Når mamma tok på seg den, betydde det at sommeren hadde kommet. Det hadde vært varmt i været mange ganger siden hun dro, men det hadde aldri blitt sommer inne i huset deres igjen. På bildet hadde Dennis og broren på seg badebukser. De holdt hvert sitt kremmerhus med iskrem og hadde vaniljeis rundt de smilende munnene. Dennis gikk med bildet i lomma og kikket stjålent på det hver dag. Mammaen hans var så vakker at det gjorde helt vondt å se på, selv om smilet hennes var litt nølende. Dennis stirret på det i timevis og prøvde å forestille seg hva hun hadde tenkt på akkurat da bildet ble tatt. Etter at mamma dro, sa ikke pappa så mye, men når han først gjorde det, pleide han å skrike. Derfor ble det til at Dennis i stedet satt og så masse på TV, særlig favorittprogrammet, Trisha. Dennis hadde sett en episode av Trisha som handlet om folk med depresjon, og han trodde kanskje at pappa led av det. Dennis elsket Trisha. Det var et talkshow som gikk på dagtid der vanlige folk fikk muligheten til å snakke om problemene sine eller skjelle ut slektninger, og det hele ble ledet av en vennlig, men streng og rettferdig dame som praktisk nok het Trisha. En stund tenkte Dennis at et liv uten mamma ville bli et slags eventyr. Han kunne være oppe sent, spise takeaway og se på bøllete komedier. Men etter hvert som dagene ble til uker, og ukene til måneder, og månedene til år, skjønte han at det absolutt ikke var noe eventyr. Det var bare trist. Dennis og John var nok glad i hverandre på den måten de måtte, fordi de var brødre. Men John tynte søskenkjærligheten ganske ofte ved å gjøre ting han syntes var morsomme. Som å sette seg opp på ansiktet til Dennis og fise. Hvis fising hadde vært en olympisk gren, når dette skrives er det ikke det, noe jeg synes er synd.
ville han ha vunnet mange gullmedaljer og sannsynligvis blitt slått til ridder av dronningen. Nå vil kanskje du, kjære lytter, tro at de to brødrene kom nærmere hverandre når mammaen deres hadde dratt. Men dessverre, de sklei bare enda lenger fra hverandre. I motsetning til Dennis var John fylt av et taust raseri mot mamma fordi hun hadde dratt, og var enig med pappa i at det beste var aldri å nevne navnet hennes igjen. Det var en av husreglene. Ingen prating om mamma, ingen gråting, og aller verst, ingen klemming. Dennis var fylt av en stor tristhet. Noen ganger savnet han mamma så mye at han lå og gråt i senga si om natta. Han prøvde å gråte så stille som mulig, for han og broren delte rom, og han ville ikke at John skulle høre det. Men en natt ble John vekket av hulkingen til Dennis. «Dennis! Dennis! Hva det du gråter for?» forlangte John å få vite der han lå i sin egen seng. «Jeg vet ikke. Det bare... Og så... Jeg skulle ønske at mamma var her. Og alt sånn.» svarte Dennis. «Ja vel, men ikke gråt. Hun har dratt og kommer ikke tilbake.» «Det vet du ikke.» «Hun kommer aldri tilbake, Dennis. Og nå slutter hun å gråte. Det bare jenter som gråter.» Men Dennis klarte ikke å slutte å gråte. Smerten steg og sank inni ham som bølger på havet. Den slo inn over ham og druknet nesten i tårer. Men han ville ikke hisse opp broren og prøvde å gråte så stille som mulig. «Men hvorfor var Dennis så annerledes?» hører jeg deg spørre. «Denne gutten bodde tross alt i et vanlig hus, i en vanlig gate, i en vanlig by.» Jeg kommer ikke til å avsløre det ennå. Men kanskje du finner et hint i bokas titel? Kapittel 2 Tjukke pappa. Pappaen til Dennis hoppet opp og ned og skrek av glede. Han grep tak i Dennis og ga ham en skikkelig klem. 2-0, ropte han. Der viste vi dem, ikke sant? Ja, jeg vet jeg har sagt at det ikke var noen klemming hjemme hos Dennis. Men dette var annerledes. Dette var fotball. Hjemme hos Dennis var det lettere å snakke om fotball enn å snakke om følelser. Både han, John og pappa elsket fotball, og sammen delte de gledene og langt oftere sorgene ved å følge sitt lokale tredjedivisjonslag. Men så snart kampen var ferdig og dommeren blåste i fløyta, så signaliserte også denne lyden at de vendte tilbake til husets strenge politikk med klemmeforbud. Dennis savnet å få en klem av og til. Mammaen hans hadde klemt ham hele tiden. Hun var så varm og myk, og han elsket at hun holdt rundt ham. De fleste barn ønsker bare å bli større så fort som mulig, men Dennis savnet å være liten og bli løftet opp og holdt fast av mamma. Det var i armene hennes han hadde følt seg aller tryggest. Det var virkelig synd at pappaen til Dennis nesten aldri ga meg en klem. Tjukke folk gir gode klemmer, for de er så gode og myke. Som store, deilige sofaer. Og, sa jeg ikke det, pappa var tjukk. Skikkelig tjukk. Pappa jobbet som trailersjåfør, og det hadde satt sitt preg på ham at han satt så mye stille og kjørte. Han strakte bare på beina når han gikk inn på en eller annen veikro, og der langet han i seg forskjellige kombinasjoner av egg, bacon, pølser, tomat, bønner og pomfri. Noen ganger spiste pappa 2 poser potetgull etter frokost. Han ble bare tjukkere og tjukkere etter at mamma dro. Dennis hadde sett en episode av Trisha som handlet om en mann som het Barry, som var så tjukk at han ikke klarte å tørke seg i rumpa på egen hånd. Publikum i studio fikk høre om hvor mye mat han spiste hver dag, og de reagerte med «Åh» og «Uuuh». En merkelig blanding av fryd og avsky. Trisha spurte ham, «Men Barry, det at du trenger hjelp fra mor eller far for å tørke deg bak, gjør ikke det at du får lyst til å gå ned i vekt?» «Men jeg bare elsker mat, Trisha», sa Barry og gliste fornøyd. Trisha sa at Barry egentlig bare trøstespiste. Hun var flink med slike formuleringer. Og Trisha hadde selv vært igjennom mange vanskeligheter. Barry gråt litt mot slutten, og under rulleteksten smilte Trisha trist og ga ham en klem, selv om det var vanskelig for henne å få armene sine rundt Barry. Han var på størrelse med et lite hus. Dennis lurte på om det var trøstespising faren hans også drev med.
at han tok en pølse eller en smørstekt brødskive ekstra for, med Trishas ord, å fylle den indre tomheten. Men han torde ikke dele denne tanken med pappa. Og uansett var pappa ikke særlig begeistret for at Dennis så på programmet. Han sa, «Det der er bare for jenter.» Dennis drømte om at han selv en gang skulle ha hovedrollen i en Trisha-episode med titlen «Fisen til broren min stinker aller verst». Eller «Faren min har et Oreo-problem». Pappa spiste en hel pakke av disse. Dessverre vanedannende fylte kjeksene hver eneste dag når han kom hjem fra jobb. Når Dennis, pappa og John spilte fotball, sto pappa alltid i mål fordi han var så tjukk. Han likte det best fordi han ikke trengte å bevege seg så mye. Målet var en bøtte som sto på hodet og en tom øltønne som sto igjen etter en fjern og glemt grillfest fra den gangen mamma fremdeles var der. De grillet aldri lenger. Nå for tiden spiste de Big Mac fra McDonald's på hjørnet, eller frokostblanding, selv om det ikke var frokost. Det Dennis var aller mest glad i ved å spille fotball med familien, var at han var best. Selv om broren var 2 år eldre, var Dennis helt overlegen når de spilte fotball i hagen. Han var utrolig dyktig til å takle, drible og score mål. Og det var ikke akkurat lett å få ballen rundt pappa. Ikke fordi han var god i mål, men han var jo så stor. Søndag morgen hadde Dennis pleid å trene fotball med det lokale laget. Han drømte om å bli profesjonell fotballspiller, men etter at mamma og pappa gikk fra hverandre, sluttet han å møte opp. Han hadde alltid vært avhengig av at mamma kjørte ham. Pappa hadde ikke muligheten fordi han alltid kjørte landet på kryss og tvers i traileren sin for å få endene til å møtes. Så drømmen til Dennis gikk langsomt i oppløsning. Men Dennis spilte fotball for skolelaget, og han var lagets beste. Skytter? Unnskyld, lytter. Dette må jeg slå opp. Åh! Spiss! Ja, Dennis var førstevalg som spiss på laget sitt, og han skåret over 1 million mål i året. Unnskyld igjen, lytter. Jeg vet ikke så mye om fotball. Kanskje 1 million er for mye? 1000? 100? 2? Uansett, han skåret i hvert fall flest mål. Dette gjorde at han var utrolig populær blant lagkameratene sine, bortsett fra kapteinen Gareth. Han lot Dennis få gjennomgå for hver eneste lille feil han gjorde ute på banen. Dennis mistenkte at Gareth var misunnelig fordi Dennis var en bedre spiller enn ham. Gareth var en sånn type som var helt usedvanlig diger for alderen. Du ville ikke ha blitt overrasket om du hadde fått vite at han egentlig var 5 år eldre enn alle andre i klassen. Men han hadde dumpa fordi han var bittelitt tjukk i huet. En gang var Dennis hjemme fra skolen med en skikkelig fæl forkjølelse en dag det var fotballkamp. Han hadde akkurat sett dagens episode av Trisha om en gripende historie om en dame som plutselig oppdaget at hun hadde et hemmelig forhold til sin egen ektemann. Nå så han fram til en tallerken med Heinz tomatsuppe, og det andre favoritt-TV-programmet sitt, Loose Women. Der diskuterte et panel med sinte damer viktige og aktuelle saker som dietter og leggvarmere. Men i det kjenningsmelodien begynte, banket det på døra. Dennis kom seg irritert opp av sofaen. Det var Darvish, bestevennen til Dennis fra skolen. «Vi har helt desperat bruk for deg til kampen i dag, Dennis!» tryglet Darvish. «Beklager, Darvish. Jeg føler meg virkelig ikke bra. Jeg klarer ikke å slutte å nyse og hoste.» «Ser du?» svarte Dennis. «Men det er kvartfinalen i dag, og vi pleier alltid å bli slått ut i kvartfinalen. Vær så snill!» Dennis snøs igjen. Nyset var så langt at han var redd for å bli fullstendig vrengt. «Vær så snill!» sa Darvish håpefullt mens han diskret tørket noen av snørklattene til Dennis fra slipset sitt. «Ok, jeg skal prøve», hostet Dennis. «Ja!» ropte Darvish, som om de allerede hadde vunnet kampen. Dennis slurpet i seg et par slurker suppe, grep baggen sin og løp ut av huset. Moren til Darvish satt i en liten, rød Ford Fiesta utenfor med motoren i gang. Hun jobbet i kassa på supermarkedet, men levde for å se sønnen spille fotball. Hun var verdens stolteste mamma, og det fikk alltid sønnen hennes til å krympe seg litt. «Gudskjelov at du kunne komme, Dennis!» sa hun da Dennis klatret inn i baksetet.
Laget trenger deg i dag. Det en veldig viktig kamp. Uten tvil den viktigste kampen hele denne sesongen. Kan ikke du bare kjøre, mamma? Sa Darvish. All right, vi kjører. Men ikke snakk sånn til moren din, Darvish, ropte hun, og lot som om hun var sintere enn hun egentlig var. Hun tråkket gassen i bånd, og bilen slingret av gårde mot fotballbanen på skolen. Åja, så du har bestemt deg for å komme likevel, snærret Gareth da de kom frem. Ikke bare var han større enn alle andre, han hadde dypere stemme også. Dessuten var han foruroligende hårete for en gutt på hans alder. Når han dusjet, så han ut som en stor ape. Beklager, Gareth. Jeg følte meg virkelig ikke bra. Jeg har en skikkelig fæl. Men før Dennis rakk å si forkjølelse, nøs han igjen, enda mer voldsomt enn før. Ops. Sorry, Gareth, sa Dennis og tørket en liten snørrklyse av øret til Gareth med et papirlommetørkle. La oss bare komme i gang, sa Gareth. Dennis følte seg svak og syk da han løp ut på banen sammen med laget sitt, mens han hostet og nøs hele tiden. Lykke til, gutter! Særlig til sønnen min, Darvish, og selvfølgelig kameraten hans, Dennis. La oss vinne denne kampen for skolen! Ropte moren til Darvish fra sidelinja. Det så flaut med moren min, brummet Darvish. Jeg synes det kult at hun stiller opp, sa Dennis. Faren min har aldri sett meg spille en eneste kamp. Nå må du score et fint mål i dag da, Darvish, gutten min! Kanskje det litt flaut, istemte Dennis. Denne ettermiddagen spilte de mot St. Kenneths gutteskole. En sånn skole der alle elevene følte seg overlegne bare fordi foreldrene deres måtte betale for at de gikk der. Men de var et skikkelig godt lag. Og innen det hadde gått 10 minutter hadde de skåret. Presset ble umiddelbart mye større, og Darvish klarte å ta ballen fra en gutt som var omtrent dobbelt så stor som ham, og passet videre til Dennis. Nydelig takling, Darvish, gutten min! Ropte moren til Darvish. Spenningen over å ha ballen fikk Dennis til å glemme forkjølelsen et øyeblikk, og han driblet seg gjennom forsvaret og nærmet seg keeperen. Det var en gutt med frodig hårmanke og splitter ny drakt, og som sikkert het Oscar eller Tobias eller noe sånt. Plutselig sto de ansikt til ansikt, og Dennis nøs igjen helt ukontrollert. Snørret eksploderte rett i ansiktet på keeperen, slik at han et øyeblikk ble helt blindet, og det eneste Dennis trengte å gjøre var å trille ballen over streken. «Frispark!» ropte keeperen, men dommeren lot det passere. Det var ikke pent gjort, men teknisk sett var det ikke ulovlig. «Jeg beklager det, altså», sa Dennis. Han hadde virkelig ikke gjort det med vilje. «Det går bra! Jeg har papirlommetørkle!» ropte mammaen til Darvish. «Jeg har alltid med meg en pakke!» Hun raste ut på banen mens hun løftet opp sarien sin, slik at den ikke skulle bli skitten, og løp bort til keeperen. «Vær så god, snobbegutt!» sa hun og ga ham et papirlommetørkle. Darvish himlet med øynene over morens en kvinnes invasjon av fotballbanen. Med tårer i øynene tørket keeperen vekk snørret fra det flagrende håret sitt. «Ærlig talt, tror jeg ikke at St. Kenneths har sjans i denne kampen!» la hun til. «Mamma!» ropte Darvish. Unnskyld! Spill videre! 4 mål senere. Et fra Dennis, et fra Gareth, et fra Darvish, og et tilfeldig sleivspark fra moren til Darvish, og kampen var vunnet. Nå dere i semifinalen, gutter! Jeg kan nesten ikke vente! Utbrøt moren til Darvish da hun kjørte guttene hjem og tutet vilt med bilhornet på Ford Fiestaen for å feire. For henne var dette som om England hadde vunnet verdensmesterskapet. «Åh, vær så snill og ikke kom neste gang, mamma! Please! Ikke hvis du skal oppføre deg sånn!» «Hva er det du sier, Darvish? Du vet at ingenting i verden kunne fått meg til å gå glipp av den neste kampen! Åh! Jeg så stolt av dere!» Darvish og Dennis så på hverandre og smilte. Et kort øyeblikk fikk seieren på fotballbanen dem til å føle seg som universets konger. Til og med pappa smilte da Dennis fortalte ham at de var i semifinalen. Men pappa kom ikke til å være glad særlig lenge.
Kapittel 3 Under madrassen «Hva i helvete er dette?» Øynene holdt på å sprette ut av hodet på pappa, så sint var han. «Det er et blad», svarte Dennis. «Jeg ser at det er et blad!» Dennis lurte på hvorfor faren hans spurte hvis han allerede visste hva det var, men han holdt tanken for seg selv. «Det er Vogue, pappa.» «Jeg ser at det er Vogue.» Dennis ble stille. Han hadde kjøpt bladet i kiosken for noen dager siden. Dennis likte bildet på forsiden. Det var en pen jente i en enda penere gul kjole med noe som så ut som påsydde roser. Det minnet ham om kjolen moren hans hadde hatt på seg på bildet han hadde gjemt. Han måtte bare kjøpe det, selv om bladet kostet 4 pund, og han bare fikk 5 pund i uka i lommepenger. «Kun 17 skoleelever tillatt om gangen», sto det på en lapp i vinduet til kiosken. Den lille kiosken ble drevet av en veldig trivelig mann som het Rai, og som lo selv om det ikke skjedde noe morsomt. Han kunne begynne å le når han sa navnet ditt idet du kom gående inn gjennom døra. Og det var akkurat det han gjorde da Dennis kom inn i kiosken. «Dennis! Haha!» Det var helt umulig å ikke le når man så på Rai. Dennis gikk innom kiosken til Rai nesten hver dag på vei hjem fra skolen. Noen ganger bare for å skravle litt med Rai. Da han hadde plukket opp utgaven av Vogue, følte han seg plutselig litt flau. Han visste at det vanligvis bare var damer som kjøpte bladet. Så han tok også med seg et eksemplar av fotballbladet Shoot på vei bort til disken, og prøvde å skjule Vogue under det. Men etter at Rai hadde registrert Shoot på kassaapparatet, ble han stående og nøle. Han så på Vogue, deretter på Dennis. Dennis svelget. «Er du sikker på at du vil ha dette, Dennis?» spurte Rai. «Vogue er mest for damer og dramalæreren din, herr Just Nilsen.» Nølte Dennis. «Det er en presang til en venninne, Rai. Hun har bursdag.» «Akkurat! Kanskje du vil kjøpe litt innpakningspapir til det?» «Ok», sa Dennis og smilte. Rai var en fantastisk forretningsmann og veldig flink til å få deg til å kjøpe ting du egentlig ikke hadde bruk for. «Innpakningspapiret ligger der borte sammen med gratulasjonskortene.» Dennis gikk motvillig bort dit. «Ah!» sa Rai ivrig. «Kanskje du vil ha et gratulasjonskort også? La meg hjelpe deg!» Rai kom springende fram fra disken og begynte stolt å vise Dennis utvalget av gratulasjonskort. «Disse er veldig populære blant damene. Blomster! Damer elsker blomster!» Han pekte på et annet. «Kattunger! Se på de nydelige kattungene! Og valper!» Rai ble skikkelig ivrig nå. «Se på alle disse nydelige valpene. De er så søte at jeg nesten blir nødt til å gråte, Dennis.» Sa Dennis og studerte kortet med hundevalper mens han prøvde å forstå hvordan noen faktisk kunne felle ekte tårer på grunn av det. «Foretrekker venninnen din kattunger eller valper?» spurte Rai. «Jeg er ikke sikker», sa Dennis, ute av stand til å forestille seg hva venninnen hans ville likt, om hun hadde eksistert. «Jeg tror det må bli valper, Rai.» «Valper skal bli. Disse valperne er så nydelige at jeg bare vil kysse dem overalt.» Dennis prøvde å nikke samtykkende, men hodet hans ville ikke bevege seg. «Er dette innpakningspapir ok?» spurte Rai og dro fram noe som lignet mistenkelig på julepapir. «Det er bilder av julenissen på det, Rai.» «Det stemmer, Dennis, og julenissen ønsker deg en riktig god bursdag», sa Rai selvsikkert. «Jeg tror jeg dropper det, takk.» «Kjøp en ekstra rull, så får du den tredje gratis», sa Rai. «Nei, takk.» «3 ruller til prisen for 2! Det er veldig godt tilbud!» «Nei, takk», sa Dennis igjen. 7 ruller til prisen for 5! Dennis var ikke så god i matte, så han var ikke sikker på om det var et bedre tilbud eller ikke. Men han ville ikke ha 7 ruller med julenissepapir, særlig ikke nå i mars. Nok en gang sa han, «Nei, takk.» 11 ruller til prisen for 8! «Nei, takk.» «Du er helt gal, Dennis. Det er 3 ruller gratis.» «Men jeg trenger faktisk ikke 11 ruller med innpakningspapir», sa Dennis. «Ok, ok», sa Rai. «La meg bare slå inn dette for deg.
Dennis fulgte med Rai bort til kassen. Han kikket så vidt på godteriene på disken. Vogue, skjut, et kort, og så se at du står og kikker på melkesjokolade, ikke sant? Sa Rai og lo. Jeg bare, ta en. Nei takk, ta en, insisterte Rai. Det går bra. Vær så snill, Dennis. Jeg vil at du skal ha en melkesjokolade. Jeg liker egentlig ikke melkesjokolade. Alle liker melkesjokolade. Vær så snill, ta en nå. Dennis smilte og plukket opp en melkesjokolade. En melkesjokolade, 60 pence, sa Rai. Dennis ble lang i maska. Så da blir det akkurat 5 pund til sammen, fortsatte kioskeieren. Dennis rotet til lomma og dro fram noen mynter. Siden du er min favorittkunde, sa Rai, så skal du få rabatt. Åh, tusen takk, sa Dennis. Da blir det 4 pund 99, takk. Dennis hadde gått halvveis opp gata da han hørte en stemme som ropte «Teip!». Han snudde seg, og der sto Rai og holdt på en stor eske med teip. «Du trenger teip til å pakke inn presangen med!» «Nei, takk», sa Dennis vennlig. «Vi har hjemme!» 15 ruller til priset for 13!» ropte Rai. Dennis smilte og gikk videre. Han følte seg plutselig opprømt. Han klarte nesten ikke å vente med å komme seg hjem og åpne bladet. Bladet gjennom hundrevis av blanke, fargerike sider. Han gikk fortere, begynte å jogge, og da han virkelig ikke klarte å vente lenger, begynte han å løpe. Da han kom hjem, stormet Dennis opp i andre etasje. Han lukket døra til soverommet sitt, la seg på senga og bladde om første side. Det var som om bladet skinte med et gyllent lys over ansiktet hans. Som en skattekiste fra en gammel film. De første 100 sidene var bare annonser, men de var nesten det aller fineste. Side opp og side ned med praktfulle bilder av vakre damer med nydelige klær, og sminke og smykker og sko, og vesker, og solbriller. Og under bildene sto det navn som Yves Saint Laurent, Christian Dior, Tom Ford, Alexander McQueen, Louis Vuitton, Marc Jacobs og Stella McCartney. Dennis ante ikke hvem noen av dem var, men han elsket måten navnet deres var skrevet på. Etter annonsene fulgte et par sider med tekst. Det så kjedelig ut, så han leste det ikke. Og så kom sidene med motefotografier. De var ikke så forskjellige fra annonsene. Enda flere stemningsfulle og storslåtte bilder av vakre kvinner. Bladet luktet til og med eksotisk. Det hadde noen spesielle sider der du kunne åpne små flapper og kjenne duften av den nyeste parfymen. Dennis gransket hver eneste side, fullstendig hypnotisert av kjolene, fargene, lengden, snittet. Han kunne sitte helt fortapt over disse sidene i timevis. Glamouren. Skjønnheten. Perfeksjon. Plutselig hørte han en nøkkel i døra. «Dennis, brutter, hvor er du?» Det var John. Han gjemte bladet kjapt under madrassen. Av en eller annen grunn ville han ikke at broren skulle se det. Han åpnet soveromsdøra, og så uskyldig som han kunne, ropte han ned fra toppen av trappa. «Jeg er bare her oppe!» «Hva gjør du?» spurte John mens han sprang oppover trappene med en jaffakake i munnen. «Ingenting!» Kom nettopp hjem. Vil du sparke litt fotball i hagen? Ja, ok. Men hele tiden mens de spilte klarte ikke Dennis å slutte å tenke på bladet. Det var som skinnende gull der det lå og glittret under madrassen. Om kvelden, da broren hans tok et bad, plukket han stille fram Vogue fra hjemmestedet under madrassen. Bladde lydløst gjennom det, side for side, og studerte hver eneste fall, hvert sting og hvert stoff. Dennis vendte tilbake til denne glamorøse verden så snart han hadde et ledig øyeblikk. Det var hans eget Narnia, men uten den snakkende løven som visstnok skulle forestille Jesus. Men flukten inn i denne magiske og glamorøse verden fikk en brå slutt den dagen faren til Dennis oppdaget bladet. «Jeg ser at det er Vogue!» «Det jeg lurer på er hvorfor en av mine sønner overhodet kikker på et moteblad!» Det hørtes ut som et spørsmål,
men det var så mye sinne og kraft i stemmen til pappa at Dennis tvilte på om han ville ha noe svar. Ikke det at Dennis hadde noe svar uansett. Jeg bare liker det. Det ikke noe annet enn bilder og litt tekst om kjoler og sånn. Jeg ser det, sa faren til Dennis og kikket i bladet. Så ble han stille et øyeblikk, og plutselig fikk han et merkelig uttrykk i ansiktet. Det var forsiden han studerte. Jenta i den blomstrete kjolen. Den kjolen der? Den ligner jo på den mann. Hva da, pappa? Ingenting, Dennis. Ingenting. Et øyeblikk så det ut som pappa skulle begynne å gråte. Det går bra, pappa, sa Dennis mildt. Han løftet hånden og la den over farens. Han husket at han en gang hadde gjort det samme med mamma etter at pappa hadde fått henne til å gråte. Han husket hvor merkelig det føltes, en liten gutt som trøster en voksen. Pappa lot Dennis holde hånden sin der et øyeblikk før han flyttet den vekk, litt flau. Han hevet stemmen igjen. Nei, det bare ikke riktig. Kjoler. Det skikkelig sært. Men kan du fortelle meg hvorfor du kikket under madrassen min? Faktisk visste Dennis nøyaktig hvorfor pappa hadde kikket under madrassen hans. Pappa hadde selv et frekt blad av den typen som sto i den aller øverste hylla i kiosken til Rai. Av og til snek John seg inn på soverommet til pappa og smuglet med seg bladet inn på brødrenes rom og så på det. Dennis kikket også på det noen ganger, men syntes ikke det var på langt nær så spennende som broren. Han ble skuffet når damene tok av seg klærne, og likte mye bedre å studere det de hadde på seg. Uansett, når John lånte bladet til faren sin, var det ikke på samme måte som når du låner en bok på biblioteket. Det var ikke noe kort som måtte stemples av en bibliotekar med briller, og du måtte ikke betale hvis du leverte det for sent. Så John pleide vanligvis bare å beholde det. Dennis tippet at bladet til faren hadde forsvunnet igjen, og at det var det han lette etter da han fant Vogue. Nei, jeg kikket bare under madrassen din fordi jeg... Pappa så ukomfortabel ut, og så ble han sint. Det spiller vel ingen rolle hvorfor jeg kikket under madrassen din. Jeg er faren din. Jeg kan se under madrassen din så mye jeg vil. Han avsluttet den lille talen sin med den typen triumferende tonefall voksne ofte bruker når de prater tull og skjønner det selv. Faren til Dennis viftet med bladet. Dette går rett i søpla, gutten min. Men pappa, protesterte Dennis. Beklager. Men det ikke normalt at en gutt på din alder leser Vogue. Han uttalte Vogue som om han snakket et fremmed språk han ikke skjønte. Det bare ikke normalt, mumlet han og om igjen mens han gikk ut av rommet. Dennis satt på sengkanten. Han hørte faren trampe nedover trappene, og deretter at han løftet lokket av søppelbøtta. Til slutt hørte han et lite dunk, da bladet traff bunnen av bøtta. Kapittel 4. Lyst til å forsvinne. God morgen, Dennis. Eller kanskje jeg skulle si Denise, sa John og lo rått. Jeg ba deg om ikke å nevne det, sa pappa strengt mens han smurte et par centimeter smør på en skive ristet loff. Da mamma var her, hadde hun fått ham til å bruke margarin og grovbrød. Dennis satte seg tungt og taust ned ved kjøkkenbordet, uten så mye som å se på broren sin. Han helte opp Rice Krispies i en tallerken. Har du sett noen fine kjoler i det siste? Ertet John. Han lo igjen. Jeg sa du ikke skulle snakke om det, sa pappa enda høyere denne gangen. Sånne blader for jenter og homoer. Hold kjeft, sa pappa. Dennis var plutselig ikke sulten lenger. Han plukket opp baggen sin, gikk ut gjennom hoveddøra og smalt den igjen bak seg. Han kunne fremdeles høre pappa. Hva var det jeg sa, John? Det slutt med det der, ok? Jeg har kastet blad i søpla. Dennis gikk motvillig i retning skolen.
Han hadde ikke lyst til å være hverken hjemme eller på skolen. Han var redd for at broren ville fortelle om det til noen, for da ville alle le av ham. Han ønsket bare at det aldri hadde hendt. Da han var liten, trodde han at ingen kunne se ham hvis han bare lukket øynene. Akkurat nå ønsket han at det var sant. De hadde historie i første time. Dennis likte historie, og nå lærte de om Tudor-dynastiet. Han elsket å se på bilder av konger og dronninger i sin fineste stas, særlig Elisabeth den første, som virkelig visste hva power dress var. Et uttrykk han hadde lest i Vogue under bildet av en modell i en nydelig, stram forretningsmessig drakt. I neste time var det kjemi, noe Dennis alltid hadde syntes var lammende kjedelig. Han brukte mesteparten av timen på å studere en tabell over det periodiske system, og forsøkte å fatte hva det egentlig var. I friminuttet spilte Dennis som vanlig fotball i skolegården sammen med vennene sine. Det var moro helt til John dukket opp, sammen med noen av vennene sine, snauklipte bråkebøtter som rådgiveren sikkert ville råde til å bli dørvakter på nattklubb eller vanlig kriminelle. De slentret tvers over den provisoriske fotballbanen. Dennis holdt pusten. John nikket til Dennis, men sa ingenting. Dennis pustet lettet ut. Han var ganske sikker på at broren ikke kunne ha fortalt noen om motebladet, for Darwish spilte faktisk fotball med ham, som om ingenting hadde skjedd. De spilte med en gammel tennisball som bikkja til Darwish, Odd Bodd, hadde tygd på. Skolen hadde en regel som sa at det var forbudt med fotball, fordi det kunne føre til knuste vinduer. Darwish slo en nydelig crossball til Dennis, som burde være målgivende. Men da Dennis nikket ballen, gikk den altfor høyt, langt over mål, og inn gjennom vinduet til rektors kontor. John og vennene hans stirret med gapende munner. Det ble helt stille i skolegården. Du kunne hørt en knappenål falle, hvis noen av en eller annen uforståelig grunn hadde sluppet en knappenål akkurat da. Ops, sa Darwish. Ja. Ops, sa Dennis. Ops var nok absolutt en underdrivelse. Rektor Byring hatet barn. Han hatet faktisk alle, sannsynligvis seg selv også. Han gikk i en prikkfri grå dress med vest, kullsvart slips og briller med mørk innfatning. Håret hans var omhyggelig gredd med snorrett skill, og han hadde en smal, svart bart. Det var som om han gikk inn for å se mest mulig uhyggelig ut. Og ansiktet så ut som om han hadde skåret grimaser hele livet, og endte opp med en evig grimase. «Kanskje han ikke er på kontoret sitt?» sa Darwish håpefullt. «Kanskje», sa Dennis og svelget. I samme øyeblikk dukket ansiktet til rektor opp i vinduet. «Elever!» brølte han. Det ble helt knyst på skolegården. «Hvem sparket denne ballen?» Han holdt tennisballen mellom fingrene med samme avsky som hundeeiere viser når de er nødt til å plukke opp hundebæsj. Dennis var for redd til å si noe. «Jeg stilte et spørsmål. Hvem sparket?» Dennis svelget tungt. «Jeg sparket den ikke, sør», prøvde han. «Men jeg nikket den.» «Du sitter igjen i dag, klokken 4.» «Takk for det, sør», sa Dennis. Han var ikke sikker på hva annet han skulle si. «På grunn av din oppførsel vil all form for ballspill være forbudt resten av dagen», la Byring til. Og så forsvant han inn på kontoret sitt igjen. Sukk og stønn fra sinte og skuffede elever fylte skolegården. Dennis hatet at lærerne gjorde sånne ting. De sørget for at alle måtte lide og gjorde den skyldige dermed skikkelig upopulær blant sine medelever. Det var et billig triks. «Ikke bry deg om det, Dennis», sa Darwish. «Alle vet at rektor er fullstendig...» «Ja, jeg vet det.» De satte seg ned på bagene sine inn mot veggen til fysikksalen, åpnet matboksene og spiste brødskivene som egentlig var til storefri. Dennis hadde ikke fortalt Darwish at han hadde kjøpt Vogue, men han ville prøve å finne ut hva kameraten syntes om det, på en indirekte måte. Darwish var sikh,
Siden han gikk i klassen til Dennis og bare var 12 år, gikk han ikke med turban ennå. Men han hadde en patka. En liten lueaktig sak som holdt håret vekk fra ansiktet. Mannlige sikher skal nemlig ikke klippe håret. Det var barn og ungdom med mange forskjellige bakgrunner på skolen, men Darwish var den eneste som gikk med patka. «Føler du deg annerledes, Darwish?» spurte Dennis. «Hvordan da?» «Det er bare det at du er den eneste gutten på skolen som går med en sånn en på hodet.» «Å, den ja. Sammen med familien min så føler jeg meg selvfølgelig ikke annerledes. Og da jeg reiste til India sammen med mamma for å besøke bestemor til jul, gjorde jeg det heller ikke. Alle sikutter går med det. Men på skolen? I begynnelsen gjorde jeg det. Jeg var litt flau fordi jeg visste at jeg så annerledes ut enn alle andre. Ja, men etter hvert som folk ble kjent med meg, så skjønte de vel at jeg ikke var så annerledes likevel. Jeg har bare denne rare greia på hodet.» Han lo. Dennis lo også. «Ja, og du er kameraten min, Darwish. Jeg tenker aldri på den greia på hodet ditt. Jeg kunne faktisk godt tenkt meg en sånn selv.» «Nei, det kunne du ikke. Den klør som et helvete. Men det ville jo vært utrolig kjedelig om vi var like alle sammen, ikke sant?» «Jo, det er helt sant», smilte Dennis. Kapittel 5. Bare rabbel. Dennis hadde aldri sittet igjen før, så han gledet seg faktisk litt til det. Da han møtte opp og skulle melde seg for fransklæreren frøken Antonsen i klasserom 4C, oppdaget han at det bare var én person til som var blitt dømt til en times innesperring i dag. Det var Lisa. Lisa James. Ganske enkelt den peneste jenta på skolen. Dessuten var hun superkul. På en eller annen måte fikk hun skoleuniformen til å se ut som om den var et antrekk i en musikkvideo. Selv om de aldri hadde snakket sammen, var Dennis litt forelsket til Lisa. Men det kom aldri til å bli noe mellom dem. Det at hun var 2 år eldre og 15 centimeter høyere, sørget for at hun bokstavelig talt var utenfor hans rekkevidde. «Hei», sa Lisa. Hun hadde en fabelaktig stemme. Røff i kantene, men myk inni. «Å, hei!» Dennis lot som om han ikke husket hva hun het. «Lisa, hva heter du?» Dennis tenkte et øyeblikk på å skifte navn til noe kulere, som Brad eller Dirk, for å imponere henne, men skjønte at det ville være for dumt. «Dennis.» «Hei, Dennis», sa Lisa. «Hva sitter du igjen for?» «Jeg nikket en ball inn på kontoret til Byring.» «Kult», sa Lisa og lo. Dennis lo litt han også. Hun trodde tydeligvis at han hadde nikket ballen inn på rektors kontor med vilje, og han hadde ikke tenkt å rette opp misforståelsen. «Hva med deg?» spurte Dennis. «Skoleuniformen din var ikke korrekt. Denne gangen mente Byring at skjørtet mitt var for kort.» Dennis så ned på skjørtet til Lisa. «Det var veldig kort.» «Det gjør meg ingenting», fortsatte hun. «Så lenge jeg går i de klærne jeg vil, kan jeg godt sitte igjen en gang imellom.» «Unnskyld», avbrøt frøken Antonsen. «Det er egentlig ikke lov til å snakke når man sitter igjen.» Frøken Antonsen var en av de vennlige lærerne, og hun likte egentlig ikke å irettesette elever. Hun pleide vanligvis å si «unnskyld meg» eller «sorry» før hun gjorde det. Hun var antageligvis i slutten av 40-årene. Frøken Antonsen gikk ikke med giftering, og hun hadde visst ingen barn. Hun prøvde å utstråle noe fransk og sofistikert. Slang fargerike silkeskjerf over skuldrene med tilgjort nonchalance og spiste 4 pakninger med croissanter fra Tesco til lunsj. «Beklager, frøken Antonsen», sa Lisa. Dennis og Lisa smilte til hverandre. Dennis vendte tilbake til straffeleksen. «Jeg må ikke nikke baller inn gjennom vinduet til rektor. Jeg må ikke nikke våg inn gjennom vinduet til rektor. Jeg må ikke lese våg inn gjennom vinduet til rektor.» Han kikket bort på Lisa for å se hva hun gjorde. I stedet for å skrive straffeleksen, satt hun og tegnet distré på noen kjoleskisser.
En ballkjole med dyp splitt i ryggen, som så ut som om den hørte hjemme i Vogue. Hun bladde over til neste side og begynte å skisse på en stroppløs topp på et blyantskjørt. Så tegnet hun en lang, flagrende hvit drakt som gikk ut og inn på de riktige stedene. «Unnskyld meg», sa frøken Antonsen, «men du burde faktisk konsentrere deg om din egen oppgave, Dennis.» «Unnskyld, frøken», sa Dennis. Han fortsatte å skrive. «Jeg må ikke nikke baller inn gjennom vinduet til rektor. Jeg må ikke nikke Vogue inn gjennom vinduet til rektor. Jeg må ikke lese Vogue inn gjennom vinduet til rektor.» Dennis sukket og visket ut de siste linjene. Han var distrahert. Etter cirka 45 minutter kikket frøken Antonsen bekymret på klokka og henvendte seg til klassen på to elever. «Jeg beklager», sa hun, «men ville dere ha noe imot om vi avsluttet denne gjensittingen et kvarter før tiden? Jeg skulle så gjerne rukket hjem til The Young and the Restless. Kaffebaren til Lassiter åpner igjen i dag etter den dramatiske brannen.» «Ikke noe problem, frøken», sa Lisa og smilte. «Og vi lover å ikke fortelle noen om det.» «Tusen takk», sa frøken Antonsen litt forvirret over at rollene plutselig var snudd på hodet et øyeblikk, og at det var Dennis og Lisa som ga henne tillatelse til å gå tidlig. «Vil du følge meg hjem, Dennis?» spurte Lisa. «Hva?» sa Dennis panisk. «Jeg sa, vil du følge meg hjem?» «Ja.» «Åh, ok», sa Dennis og prøvde å høres kul ut. Dennis følte seg som en kjendis der han spaserte nedover gata sammen med Lisa. Han gikk langsomt sånn at han kunne være nær henne så lenge som mulig. «Jeg kunne ikke unngå å legge merke til skissene dine. Kjolene du tegnet, de er helt fantastiske», sa Dennis. «Åh, takk. Det var ingenting egentlig, bare rabling. Og jeg synes du ser helt utrolig fin ut.» «Takk skal du ha», sa Lisa mens hun prøvde å la være å le. «Jeg mener, kler deg», rettet Dennis seg selv. «Jeg synes du kler deg. Helt fantastisk.» «Takk», sa Lisa og smilte igjen. Hun var så ubeskrivelig praktfull når hun smilte at Dennis knapt klarte å se på henne. I stedet kikket han ned på skoene hennes og la merke til at de hadde rund tupp. «Nydelige sko», sa han. «Takk for at du la merke til det. Det er visst rund tupp som gjelder i år. Spiss er helt ute.» «Hvor leste du det?» «I Vogue.» «Jeg mener, leser du Vogue?» Dennis snappet etter pusten. «Hva var det han sa?» I yr glede over å gå her sammen med Lisa hadde han latt tungen løpe løpsk. «Nei. Altså, jo. En gang. Jeg synes det er kult.» «Synes du det?» spurte Dennis vantro. «Ja. Alt for få gutter er opptatt av mote.» «Ja, kanskje det, men...» sa Dennis. Han visste ikke om han egentlig var opptatt av mote eller bare likte å se på bilder av pene kjoler. Han valgte å ikke nevne det. «Har du noen favorittdesigner?» spurte Lisa. Dennis var ikke sikker på om han hadde det, men han husket at han hadde likt en av kjolene i bladet spesielt godt. En fotsid kremfarget ballkjole, og var designet av en som het John Galliet eller annet. «John Galliet eller annet», sa han. «John Galliano?» «Ja, han er fantastisk. En legende. Han designer alle Diors piser også.» Dennis elsket at hun sa «piser». Det var uttrykket de brukte i Vogue for et klesplagg. «Ok, her bor jeg. Takk skal du ha, Dennis. Ha det bra», sa Lisa. Dennis ble litt lei seg for at spaserturen deres var over allerede. Hun begynte å gå inn mot inngangsdøra, men stoppet. «Du kan godt komme innom til helgen om du har lyst», sa hun. «Jeg har masse fine moteblader som jeg kunne vise deg. Jeg har veldig lyst til å bli designer eller stylist eller noe sånt når jeg blir eldre.» «Du er i hvert fall veldig stilig», sa Dennis. Han mente det helt alvorlig, men av en eller annen grunn hørtes det litt sleskt ut. «Takk», sa Lisa. Hun visste det. Alle visste at hun var fin. «Det er lørdag i morgen. Passer klokka 11 for deg?» «Jeg tror det», sa Dennis.
som om det fantes en eneste hendelse i hans fortid eller framtid som kunne ha hindret ham i å komme til henne klokken 11. «Vi ses», sa hun, smilte og forsvant. Og plutselig ventet Dennis' verden tilbake til normalt igjen, som når lysene blir skrudd på etter en film på kino. Kapittel 6 En evighet og litt til. Klokka 10.59 sto Dennis og ventet utenfor huset til Lisa. Hun hadde sagt 11, men han ville ikke virke altfor ivrig, så han ventet på at armbåndsuret skulle telle ferdig sekundene til 11 presis. 54, 55, 56, 57, 58, 59, 00. Han trykket på ringklokka. I det fjerne kunne han høre stemmen til Lisa komme flytende nedover trappene, og den uskarpe silhuetten av henne gjennom glasset i døra var nok til å få hjertet hans til å slå fortere. «Halla», sa hun og smilte. «Halla», sa han. Han hadde aldri sagt «halla» til noen før, men han ville være som Lisa. «Kom inn», sa hun, og han fulgte etter henne inn i huset. Det var ganske likt huset som Dennis bodde i, men der det var dystert hjemme hos Dennis, var det fylt av lys og farger her. Det hang malerier og familiebilder, hulter til bulter på veggene, og i gangen duftet det søtt av nybakt kake. «Har du lyst på noe å drikke?» «Et glass vin, kanskje», sa Dennis. Han prøvde å oppføre seg som om han var 3 ganger så gammel som han egentlig var. Lisa så litt forvirret ut et øyeblikk. «Det har ikke vin. Hva annet liker du?» «Kjeft!» Lisa hevet øyebrynene. «Jeg tror vi har noe farrisjus.» Hun fant en flaske, helt opp 2 glass, og så gikk de opp på rommet hennes. Dennis likte rommet hennes kjempegodt med en gang. Det var faktisk akkurat slik han ønsket at rommet hans skulle være. Hun hadde bilder fra moteblader på alle veggene, stilfulle fotografier av vakre kvinner i glamorøse omgivelser. I hyllene stod det bøker om mote, og om berømte filmstjerner som Audrey Hepburn og Marilyn Monroe. Det sto en symaskin i et hjørne av rommet, og Lisa hadde en diger bunke med Vogue ved siden av senga. «Jeg samler på dem», sa hun. «Jeg har et italiensk også. Det er vanskelig å få tak i her, men det er helt fantastisk fint. Den beste utgaven av Vogue er den italienske, men det er tungt. Har du lyst til å se på det?» «Veldig gjerne», sa Dennis. Han hadde ikke ant at det fantes forskjellige versjoner av Vogue rundt om i verden. De satte seg ned i senga sammen, bladde langsomt gjennom bladet. Den første billedserien var i farger, men kjolene var i svart eller hvitt, eller en blanding. «Wow! Det var en helt fantastisk kjole», sa Dennis. «Chanel. Den er sikkert sinnssykt dyr, men helt nydelig. Jeg liker paljettene. Og splitten i siden», sa Lisa. Hun strøk fingeren lengtende over konturen i fotografiet. Det virket som om det gikk en evighet og enda litt mens de studerte hver eneste side og diskuterte alle detaljer på hver eneste kjole. Da de var igjennom bladet, følte begge at de alltid hadde vært bestevenner. Lisa hentet fram et annet blad for å vise Dennis en av sine favorittserier, eller storier, som hun kalte dem. Det var fra en gammel utgave av britiske Vogue, og inneholdt mange modeller med parykker og metallglinsende kjoler. Det så ut som scener fra en gammel science fiction-film. Dennis elsket disse ekstravagante fantasiene som var så annerledes enn den grå, kalde virkeligheten hans eget liv bestod av. «Du hadde sett helt vidunderlig ut i en av de kjolene», sa Dennis og pekte på en jente med samme hårfarge som Lisa. «Det ville hvem som helst ha gjort. Det er en skikkelig fascinerende kjole. Jeg ville aldri hatt råd til noen av dem, men jeg ser på bildene for å få ideer til min egen design. Vil du se?» «Åh, ja!» sa Dennis ivrig. Lisa dro frem et digert album fra en hylle. Det var fullt av fantastiske plagg som hun hadde tegnet. Skjørt og bukser og kjoler og hatter. Sammen med tegningene hadde Lisa limt inn masse rart. Biter av glittrende stoff, utklipp med bilder av filmkostymer og til og med noen knapper. «Den der er helt nydelig», sa han. «Takk skal du ha, Dennis. Jeg er veldig fornøyd med den. Holder på å sy den.»
Er det sant? Kan jeg få se? Så klart. Hun dro fram den halvferdige kjolen fra skapet sitt. Jeg fikk stoffet utrolig billig, nede på markedet, sa hun. Men jeg tror den kommer til å bli veldig fin. Litt 70-tall, synes jeg. Skikkelig glamorøs. Hun holdt fram kjolen i en kleshenger. Selv om den fremdeles var litt røft klippet til rundt kantene og det var en del løse tråder, var den dekket av hundrevis av små paljetter som glittret uanstrengt i morgensola. «Den er helt fantastisk», sa Dennis. «Du vil ha kleden», sa Lisa. Hun lo og holdt kjolen fram foran Dennis. Han lo han også, og så kikket han nedover kjolen og tillot seg et øyeblikk å forestille seg hvordan han ville sette ut i den. Men så sa han til seg selv at han måtte slutte å tulle. «Den er virkelig nydelig», sa han. «Det er urettferdig, er det ikke? Gutteklær er så kjedelige.» «Jeg synes sånne regler er kjedelige. Sånne regler som sier hva folk kan gå med og ikke. Alle burde vel få lov til å gå med det de selv har lyst til.» «Jo, de burde kanskje det», sa Dennis. Han hadde faktisk aldri blitt oppmuntret til å tenke på denne måten før. Men hun hadde rett. Hva var galt i å gå med klær du likte? «Hvorfor prøver du den ikke?» sa Lisa med et ertende smil. Det var stille et øyeblikk. «Kanskje det er en helt sprø idé», sa Lisa og prøvde å bagatellisere det hele da hun merket at Dennis ble ubekvem. «Men kjole kan være så vakre. Og det er moro å pynte seg. Jeg er sikker på at det finnes gutter som liker det også. Det er jo ganske uskyldig.» Hjertet til Dennis hamret skikkelig fort nå. Han ville så gjerne si ja, men fikk det ikke til. Han klarte det ganske enkelt ikke. Det ble litt for mye. «Jeg må gå», sa han kjapt. «Må du?» sa Lisa skuffet. «Ja, jeg beklager, Lisa.» «Ok. Men vil du komme på besøk til meg igjen? Det har vært så moro i dag. Neste nummer av Vogue kommer til uka. Kan du ikke stikke innom neste lørdag?» «Jeg vet ikke», sa Dennis mens han fortet seg ut. «Men takk for jusen!» Kapittel 7 Å studere gardinkantene blir lysere. «Gratulerer med dagen, pappa!» ropte Dennis og John ivrig. «Jeg liker ikke bursdager», sa pappa. Smilet til Dennis stivnet. Han hadde alltid syntes at søndag var en trist dag. Han visste at akkurat nå satte massevis av familier seg ned for å spise søndagssteik sammen, og det fikk ham til å tenke på mamma. De gangene pappa hadde prøvd å lage steik til sønnene, hadde alt bare blitt enda mer smertefullt. Det var som om alle tre hadde et stort hull inni seg med plass til en de elsket, som ikke var der. Og dessuten var pappa virkelig en elendig kokk. Og denne søndagen var enda verre enn vanlig. Det var pappas bursdag, og han var fast bestemt på å ikke feire den. Dennis og John hadde ventet på å gratulere ham med dagen hele ettermiddagen. Faren hadde dratt ekstra tidlig på jobb den dagen, og klokka hadde blitt 7 før han kom hjem igjen. Gutten hadde smøget seg ned til kjøkkenet i første etasje for å overraske ham, men der satt han alene i den samme rødrutede jakka som alltid. Foran seg hadde han en boks med billig øl og en porsjon pommes frites. «Kan dere ikke bare stikke ut og leke litt, gutter? Jeg vil gjerne være i fred.» Det var som om kortet og kaka som Dennis og John sto og holdt foran ham, begynte å forsvinne av seg selv etter det faren hadde sagt. «Beklager, gutter», sa han da han merket at de ble såret. «Men det er jo ikke akkurat så mye å feire, er det vel?» «Vi har et kort til deg, pappa, og kake», prøvde John seg. «Takk.» Han åpnet kortet. Det var fra kiosken til Rai, og forestilte en smilende tegneseriebjørn, som av uforklarlige grunner gikk i solbriller og bermudashorts. Dennis hadde valgt det fordi det sto «Gratulerer med dagen til verdens beste far» på det. «Takk, gutter», sa pappa og så på det. «Men jeg fortjener det jo ikke. Jeg er ikke verdens beste far.» «Jo, det er du», sa Dennis. «Vi synes du er det», føyde John forsiktig til. Pappa stirret på kortet igjen. Dennis og John hadde trodd det ville gjøre ham glad, men det virket som om det motsatte skjedde. «Beklager, gutter, men som dere vet, helt siden moren deres dro, synes jeg bursdager er skikkelig vanskelige.» «Jeg vet det, pappa», sa Dennis. John nikket og prøvde å smile.
Dennis skåra I dag på skolelaget, sa John og prøvde å skifte til et muntrere tema. Gjorde du det, gutten min? Ja, pappa, sa Dennis. Det var semifinalen, og vi vant 2-1. Jeg skåra ett, og Darvish skåra det andre. Nå vi I finalen. Så bra, sa pappa og stirret tomt ut I lufta. Han tok en ny slurk fra ølboksen. Sorry, jeg trenger bare å være litt alene. Ok, pappa, sa John og nikket til Dennis som tegn til at de skulle gå. Dennis berørte farens skulder et øyeblikk før de gikk ut av rommet. De hadde prøvd. Men bursdager, jul, ferier og til og med dagsturer til stranda hadde langsomt opphørt alt sammen. Det hadde alltid vært mamma som organiserte sånne ting, og nå virket det som om alt sammen hadde skjedd I et annet liv. Hjemmet deres var I ferd med å bli et veldig kaldt og grått sted. «Jeg trenger en klem», sa Dennis. «Jeg klemmer deg ikke!» «Hvorfor ikke?» «Jeg broren din! Jeg klemmer deg ikke!» «Det ville vært helt snort, og uansett må jeg stikke. Jeg har sagt at jeg skal henge med gutta utenfor spritbutikken.» Dennis trengte også å komme seg ut av huset. «Da går jeg på besøk til Darvish. Ses senere!» Da han gikk gjennom parken, hadde han dårlig samvittighet for å la pappa være igjen alene på kjøkkenet. Han skulle ønske han kunne ha gjort pappa lykkelig. «Hva skjer?» sa Darvish da de så på YouTube-videoer på rommet hans. «Ikke noe», sa Dennis lite overbevisende. «Han var ingen god løgner, men ljuging heller ikke noe som det bra å være god til. Jeg har aldri noen gang løyet selv, bortsett fra akkurat da.» «Det virker som du fullstendig distrahert.» Dennis var distrahert. Han tenkte ikke bare på faren, men også på den oransje paljettkjolen. «Sorry. Kommer du til å være vennen min uansett, Darvish?» «Selvfølgelig!» «Darvish! Dennis! Har du lyst på litt deilig sportsdrikke?» spurte moren til Darvish fra naborommet. «Nei takk, mamma!» ropte Darvish tilbake og sukket tungt. Dennis bare smilte. «Det en høy energidrikk! Den sørger for at dere bygger opp krefter til finalen!» svarte hun insisterende. «Ok, mamma. Kanskje senere.» «Flinke gutter! Jeg kommer til å bli forferdelig stolt om dere vinner. Men du vet at jeg vil være stolt av dere uansett.» «Ja, ja», sa Darvish. «Hun så pinlig.» «Det bare fordi hun elsker deg», sa Dennis. Darvish ble stille, så Dennis skiftet tema. «Kan jeg prøve den luegreia di?» spurte han. «Patkan min?» «Ja, patkan din.» «Hvis du absolutt vil det, så. Jeg tror jeg har en ekstra her», sa Darvish, mens han rotet I skuffen, og til slutt dro han fram en til. Han ga den til Dennis, og Dennis tok den forsiktig på seg. «Hvordan ser jeg ut?» spurte Dennis. «Som en dust.» De lo høyt begge to. Så tenkte Darvish seg om et øyeblikk. «Jeg mener, du blir ikke syk av å gå med den, gjør du vel? På deg det bare en lue.» «Du bare kler deg ut, ikke sant?» Dennis følte seg litt lettere til sinns da han gikk hjemover. Han hadde til og med ledd av noen av de dumme videoene de hadde funnet. Særlig en der en katt klatret over en baby og plasserte rumpa si opp på ansiktet til babyen. Men da han kom hjem satt pappa fremdeles ved kjøkkenbordet der de hadde forlatt ham. En gjøll, med den samme kalde og vassende pomfrien. «Hei, pappa!» sa Dennis og prøvde å få det til å høres ut som om han var glad for å se ham. Faren kikket opp et øyeblikk, og så sukket han tungt. John hadde allerede gått og lagt seg. Da Dennis kom inn på rommet, gadd ikke John å si et ord. Stillheten var øredøvende der de lå begge to. Det var ingenting å si. Dennis fikk ikke sove og ble liggende og studere gardinkantene, som etter hvert ble lysere. Det var én ting som gjorde at han ikke ble fullstendig kvalt. Tanken på Lisa. Verdenen hun hadde åpnet for ham, og den oransje paljettkjolen som glittret og glittret og glittret I solskinnet. Kapittel 8 Å ligge på teppet med Lisa. Lisa holdt fram den oransje paljettkjolen. «Den ferdig», sa hun. Det var lørdagen etter,
og hun og Dennis hadde gransket hver eneste side i de nye numrene av Vogue oppe på rommet hennes da hun plutselig overrasket ham. Kjolen var helt perfekt. «Det er det vakreste», sa Dennis, «jeg noen gang har sett.» «Tusen takk skal du ha, Dennis.» Lisa lo litt, litt flau over den vektige komplimangen. «Jeg hadde faktisk tenkt at du skulle få den, som en gave.» «Til meg?» spurte Dennis. «Ja, Dennis, siden du er så glad i den, bør du ha den.» «Jeg kan ikke.» «Jo da, det kan du.» Hun ga ham kjolen. «Takk skal du ha, Lisa», sa Dennis og tok imot kjolen. Den var tyngre enn han hadde forestilt seg, og paljettene føltes helt annerledes enn noe han hadde holdt i før. Det var et kunstverk, ganske enkelt den flotteste presangen han noen gang hadde fått. Men hvor skulle han ha den? Han kunne ikke akkurat henge den ved siden av anorakken sin i skapet han delte med broren. Og hva skulle han gjøre med den? «Kan du ikke prøve den?» sa Lisa. Magen til Dennis tok en salto. Han skjønte hvordan en ny følgesvenn i Dr. Who følte seg første gang de skulle tre inn i TARDIS. Dette kom virkelig til å bli en helt ny opplevelse. «Det blir kjempegøy», sa Lisa. Dennis så på kjolen. Det hadde vært gøy å prøve den på. «Ja vel, hvis du er helt sikker?» «Helt sikker.» Dennis trakk pusten dypt. «Bare en bitte liten stund da», sa han. «Yay!» Dennis begynte å ta av seg klærne, og plutselig ble han veldig flau. «Det gjør ikke noe. Jeg skal ikke kikke», sa Lisa og lukket øynene. Dennis kledde av seg alt bortsett fra sokker og underbukser, og så tråkket han inn i kjolen og dro den oppover skuldrene. Det føltes annerledes enn å gå i gutteklær. Stoffet føltes fremmed mot huden hans, helt silkemykt og glatt. Han strakte armen bakover etter glidelåsen. «Jeg vet ikke om jeg klarer...» «La meg», sa eksperten og åpnet øynene. «Snu deg.» Hun dro igjen glidelåsen på ryggen. «Det ser helt fantastisk ut. Hvordan føles det?» «Fint. Det føles fint.» «Det føltes faktisk mer enn fint. Det føltes helt vidunderlig.» «Kan jeg få se meg i speilet?» «Ikke ennå. Vi har ikke funnet riktige sko ennå.» Lisa dro fram et par fantastiske, høyhælte gullsko med røde såler. «Jeg kjøpte disse på Fretex. Det er Christian Louboutin. Men den gamle dama i butikken skulle bare ha 2 pund for dem.» Dennis lurte på om Christian Louboutin noen gang ville ha dem tilbake. Han bøyde seg ned for å ta på skoene. «Du må nesten ta deg sokkene først», sa Lisa og kikket ned på de sjuskete, grå sokkene hans. Stortåa kikket ut av et ekstra stort hull. De ødela absolutt litt av helhetsinntrykket. «Å ja, selvfølgelig», sa Dennis. Han rev av seg sokken og puttet føttene i de smale skoene. Hælene var temmelig høye, og han følte et øyeblikk at hele han holdt på å tippe over. Lisa grep tak i hånden hans for å støtte ham. «Kan jeg se speilet nå?» spurte han. «Du har ikke sminket deg ennå.» «Nei, Lisa, nei!» «Du må gjøre det ordentlig, Dennis.» Lisa grep etter sminkepungen sin. «Dette er så gøy! Jeg har alltid ønsket meg en lillesøster.» «Gjør sånn med leppene dine.» Hun åpnet munnen sin, og han kopierte henne. Så strøk hun leppestiften mykt over leppene hans. Det føltes helt snålt. Fint, men snålt. Han visste ikke at det var slik leppestift smakte. Oljet og voksaktig. «Øyeskygge?» «Nei, jeg kan ikke», protesterte Dennis. «Bare litt.» Han lukket øynene mens hun forsiktig la på et slag sølvfarget øyenskygge med en liten børste. «Du ser veldig fin ut, Dennis», sa hun. «Eller kanskje jeg skulle si Dennis?» «Det sa broren min også da han fant bladet.» «Det må jo være jentenavnet ditt. Du heter Dennis, men hvis du var jente, ville du hette Dennis.» «Kan jeg se meg i speilet nå?» spurte han. Lisa justerte kjolen med profesjonell hånd, før hun ledet ham stille bort til speilet på veggen. Dennis stirret på seg selv. Et øyeblikk var han sjokkert over det han så. Så ble sjokket til undring, og til slutt begynte han å le. Han følte seg så glad at han fikk lyst til å danse.
Noen ganger følelsene så dype at ord ikke nok. Han begynte å bevege seg foran speilet. Lisa gjorde det samme mens hun nynnet en improvisert melodi. En stund deltok de begge to i sin helt egen lille sprø musikal før de havnet på gulvet i latterkrampe. «Det virker som du liker den», spurte Lisa mens hun fremdeles fniste. «Ja, det bare litt rart.» «Ja, litt rart.» «Du tar deg godt ut i hvert fall», sa Lisa. «Mener du det?» sa Dennis. Han likte nesten litt for godt å ligge på gulvet med Lisa, og ble plutselig litt flau. Han reiste seg og så seg i speil igjen. Lisa fulgte etter ham. «Ja, du ser faktisk helt strålende ut», sa hun. «Vet du hva?» «Hva da?» sa Dennis ivrig. «Jeg tror du kan lure hvem som helst når du kledd sånn. Du ser virkelig ut som en jente.» «Mener du det? Er du sikker?» Dennis så på seg selv i speil igjen, mysende. Han prøvde å innbilde seg at han så på en fremmed. Han så faktisk litt ut som en jente. «Ja», sa Lisa, «det er jeg sikker på. Du ser helt fantastisk ut. Har du lyst til å prøve noe annet?» «Jeg vet ikke om jeg burde», sa Dennis plutselig forlegen. «Det kunne komme noen. Moren og faren min er på hagesenteret. Det utrolig kjedelig, men de elsker det. Jeg lover de kommer ikke tilbake på mange timer.» «Ok, kanskje denne da», sa Dennis, og holdt fram en lang purpurrød kjole som Lisa hadde kopiert etter en kjole som Kylie hadde hatt på seg på festen etter en prisutdeling. «Godt valg.» Så prøvde han en kort rød kjole som moren til Lisa hadde kjøpt til henne for å bruke i et familiebryllup, og deretter et lite ballongskjørt fra 80-tallet som hun hadde arvet etter tante Sue, og så en nydelig marineblå kjole med hvite striper som Lisa hadde funnet i en bruktbutikk. Det endte med at Dennis prøvde alt som fantes i Lisas garderobe den ettermiddagen. Gullsko, sølvsko, røde sko, grønne sko, støvler, store håndvesker, små håndvesker, konvolutthåndvesker, bluser, lange flagrende skjørt, miniskjørt, øreringer, armeringer, store hårstrikker, sommerfuglsmykker, og til og med en tiara. «Det urettferdig», sa Dennis. «Jentene har alle de fine tingene.» «Her inne gjelder ingen regler», lo Lisa. «Du kan være akkurat hvem du vil, Dennis.» Kapittel 9. Bonjour, Denise. Neste morgen lå Dennis musestille i senga si, men det føltes likevel som om han satt i en berg- og dalbane. Tankene raste gjennom hodet hans. Etter å ha kledd seg ut, hadde han begynt å føle at han kanskje ikke trengte å være kjedelige Dennis som levde et kjedelig liv lenger. «Jeg kan være akkurat den jeg har lyst til å være», tenkte han. Han dusjet. Badet var mørkegrønt som en avokado. Dennis hadde aldri skjønt hvorfor foreldrene hans hadde valgt en så avskyelig farge på et bad. Hvis noen hadde spurt ham, ville han ha gått for antikkhvite vegger og svarte og hvite fliser. Men siden han var et barn, hadde han aldri blitt spurt om hva han mente. Det krevde en skapsprengers presisjon å bruke dusjen. Hvis du skrudde krana en millimeter til venstre eller høyre, så ville vannet enten bli iskaldt eller kokende varmt. Dennis plasserte krana nøyaktig der den skulle være for å unngå isvann eller dødelig skålling, og klemte litt dusjsåpe i hånden, slik han gjorde hver eneste morgen. Det var en del av livets ørkesløse rutiner. Likevel føltes alt annerledes i dag. Verden strålte av muligheter. Nede på kjøkkenet satt John og spiste toast med sjokoladepålegg, og så på en reprise av såpeoperaen Hollyoaks. «Har pappa gått allerede?» spurte Dennis. «Ja, jeg hørte at han gikk klokka 4. Våkna du ikke da han startet traileren?» «Nei, jeg tror ikke det. Han sa noe om å komme tidlig i gang for å frakte kattemat til Doncaster.» Dennis tenkte at farens liv som trailersjåfør ikke var fullt så glamorøst som det kunne høres ut. Og i utgangspunktet hørtes det kanskje ikke så veldig glamorøst ut heller. Dennis helt opp en skål med Rice Krispies, og akkurat da han skulle til å ta den første skjeen, ringte det på. Ring! Både Dennis og John ble nysgjerrig på hvem det kunne være som kom på døra deres en søndag morgen, så begge løp for å åpne. Postmannen kom ikke på søndager.
og ikke lenger om morgenen heller. Han foretrakk å gå runden sin en eller annen gang det passet ham ut på ettermiddagen. Men det var ikke postmannen. Det var Lisa. «Hei», sa hun. Sa John, plutselig ute av stand til å formulere et eneste ord. Dennis visste at John likte Lisa. Han drev hele tiden og stirret på henne på skolen. Men alle var fascinert av Lisa. Hun var så enestående praktfull at selv ekorn fikk hjerteklapp når hun passerte forbi. Hva er det du vil? Spurte John nervøst. Ute av stand til å fungere normalt så tett på en skjønnhet. Jeg skal besøke Dennis, sa hun. Å, sa John. Han snudde seg mot Dennis med et såret og skuffet blikk, som en hund som skulle avlives. Kom inn, sa Dennis. Han likte godt at John taklet dette så dårlig. Jeg sitter og spiser frokost. Dennis fulgte Lisa inn på kjøkkenet. De satte seg. Å, jeg elsker Hollyoaks, sa Lisa. Ja, det gjør jeg også, sa Dennis. John sendte ham et blikk som sa klart og tydelig. Din skitne løgner! Du har aldri tidligere vist noen som helst interesse for denne uendelige tenåringssåpeoperaen fra Chester. Dennis ignorerte ham. Vil du ha noe å spise? Spurte han Lisa. Nei takk, det går bra. Men en kopp te hadde vært deilig. Cool, sa Dennis og fylte kjelen med vann. John sendte ham et nytt blikk. Dette sa klart og tydelig. Du sier aldri cool. Jeg er så sint at jeg kommer til å rive av deg hodet og bruke det som fotball. Jeg hadde det moro i går, sa Lisa. Ja, sa Dennis prøvende. Han ville ikke avsløre for mye foran broren sin. Jeg hadde det også veldig moro. Han visste at han gjorde broren helt gal av sjalusi, så han føyde til. Med deg. Vi skal egentlig i parken og spille fotball nå, sa John og prøvde å legge trykk på hvert eneste ord, slik at han skulle få autoritet. Men i stedet hørtes han temmelig gal ut. Bare stikk, du. Jeg tror jeg blir her og chiller med Lisa en stund. Dennis så på John og smilte. Lisa smilte også. De smilte John ut av rommet. Lisa og Dennis hørte at utgangsdøra lukket seg bak ham. Lisa lo opprømt av den lille konspirasjonen deres. Nå? Hvordan føler du deg i dag? Jo, jeg føler meg bare helt topp, sa Dennis. Jeg har en idé, sa Lisa. Litt sprø, men få høre. Du husker hva jeg sa om at du kunne lurt hvem som helst til å tro at du er en jente? Ja, sa Dennis nervøst. Og det er noen elever på skolen som har hatt en utvekslingsstudent fra Frankrike boende hos seg. Og så, sa Dennis. Og så tenkte jeg, dette er helt sprøtt, men jeg tenkte at jeg kunne kle deg opp som en jente og ta deg med til Leroy, og så kan jeg si at du er min franske brevvenn eller noe sånt. Du hadde ikke tenkt å si mye i det siden du er fransk, ikke sant? Nei, sa Dennis. Han følte en opphisset frykt, som om han nettopp hadde blitt plukket ut for å ta livet av en president. Det kunne blitt morsomt. Overhovedet ikke! Tenk så fantastisk det hadde vært da, å late som om du var en jente. Dette er galskap! Jeg går innom kiosken til Rai hver dag. Han ville kjent meg igjen en gang. Jeg skal vedde på at han ikke hadde gjort det, sa Lisa. Jeg har en parykk som moren min kjøpte til et karneval. Så kunne jeg sminket deg som i går. Det hadde vært utrolig moro. La oss gjøre det i dag. I dag? Ja, det er søndag. Og mindre folk ute. Jeg har tatt med en kjole, for jeg håpet du ville si ja. Jeg vet ikke, Lisa. Jeg har masse lekser jeg skulle ha gjort. Jeg har en håndveske til deg, og så Ti minutter senere så Dennis på seg selv i speilet i gangen. Han hadde på seg en kort, knallblå kjole og holdt i en konvoluttveske i sølv. Det var egentlig en selskapskjole, og ikke et plagg noen ville gått med på en søndag morgen på vei til kiosken. I hvert fall ikke en 12 år gammel gutt. Men det var så moro å ha Lisa til å ordne og fikse ham, sminke ham, presse føttene ned i matchende høyhælte sølvsko og tilpasse parykken, at det var umulig for ham å klage. «Mener du virkelig at Rai kommer til å tro at jeg er den franske brevvennen din?» spurte han. «Du ser helt strålende ut, Dennis, og alt handler om selvtillit. Hvis du tror det, så vil alle andre også tro det.» «Kanskje.
Kom igjen. Få se deg gå. Dennis trasket opp og ned i gangen mens han gjorde sitt beste for å ligne en modell på catwalken. Det er litt som Bambi ute på isen, sa Lisa og lo. Takk skal du ha. Sorry, jeg bare tulla. Hør her, du er nødt til å være helt rett i ryggen med sånne hæler. Dennis kopierte holdningen til Lisa og følte seg med en gang litt mer selvsikker i sølvskoene. Jeg liker det faktisk ganske godt, altså, sa han. Ja, det er en god følelse å bli akkurat så mye høyere, og det får beina dine til å se flott ut. Er Denise et fransk navn også? Spurte han. Uansett hva du sier med fransk aksang, så høres det fransk ut, sa Lisa. Denise, sa Dennis og lo. Bonjour, je m'appelle Denise. Bonjour, Denise. Vous êtes très belle, sa Lisa. Merci beaucoup, mademoiselle Lisa. De lo begge to. Er du klar? Spurte Lisa. Klar til å gå ut? Nei, selvfølgelig er jeg ikke det. Men jeg kommer til å gjøre det likevel. De lo igjen begge to. Lisa åpnet døra, og Dennis gikk ut i solskinnet. Kapittel 10 Superknask med ost og løk. I begynnelsen holdt Lisa Dennis i hånden for å støtte ham, men etter bare noen skritt ble det mindre stolpring, og Dennis begynte å gå sikrere. Det tar litt tid å vende seg til høye hæler. Ikke at jeg vet noe om det, kjære lytter, men noen har fortalt meg det. Snart kom de fram til kiosken til Rai. Lisa klemte betryggende hånden til Dennis. Han trakk pusten dypt, og så gikk de inn. «En riktig god morgen til deg, frøken Lisa», sa Rai og smilte bredt. «Jeg har et nytt nummer av italienske Vogue til deg. Og du store min, så tungt det er, som en murstein. Jeg bestilte det spesielt til deg.» «Wow, takk skal du ha, Rai», sa Lisa. «Og hvem er den nye vennen din?» «Åh, dette er min franske utvekslingsperson, student, Denise», sa Lisa. Rai studerte Dennis et øyeblikk. Klarte de å lure ham? Dennis var helt tørr i munnen av nervøsitet. «Hei på deg, Dennis, og velkommen til kiosken min», sa Rai. Lisa og Dennis smilte til hverandre. Dennis tok seg så godt ut som Dennis at Rai tydeligvis ikke hadde noen mistanker. «Dette er kanskje den fineste kiosken av sin sort i hele England. Her kan du kjøpe alle postkortene du vil sende hjem.» Rai plukket opp en bunke med helt enkle postkort. «De er helt hvite, Rai», sa Lisa. «Ja, på disse er du nesten nødt til å lage dine egne tegninger av alle Londons severdigheter. Jeg har også en helt unik samling av tusjer på lager. Så du er fra Frankrike?» «Ja», sa Lisa. «Oui», tilføyde Dennis prøvende. «Jeg har alltid hatt lyst til å reise til Frankrike», sa Rai. «Det er i Frankrike, ikke sant?» Lisa og Dennis sendte hverandre et forvirret blikk. «Vel, hvis det er noe jeg kan hjelpe til med mens du er i England, frøken. Unnskyld meg, hva var det du het igjen?» spurte Rai. «Denise», svarte Dennis. «En nydelig aksent du har, frøken Dennis.» «Merci.» «Hva sa hun?» spurte Rai. «Takk», sa Lisa. «Ah, merci, merci», sa Rai, strålende fornøyd med denne oppdagelsen. «Nå kan jeg snakke fransk. Hvis det er noe jeg kan gjøre, vær så snill og si fra. Men Lisa, før du går, vil jeg gjerne fortelle deg om dagens spesialtilbud.» Lisa og Dennis himlet begge med øynene. «Ni kinderegg for prisen av 8.» «Nei, takk», sa Lisa. «No, merci», svarte Dennis, som begynte å bli stadig mer selvsikker. «Så har jeg noen usedvanlig fine poser med superknask potetgull med ost og løk, som bare hårfint har gått ut på dato. 15 poser for prisen av 13. Dette er altså en britisk delikatesse. Din franske venninne har sikkert lyst til å smake, og kanskje ta med noen poser hjem til sine kjære.» «Jeg tar bare det italienske Vogue, Rai. Ellers takk», sa Lisa og la pengene ned på disken. «Ha det bra.» «Au revoir», sa Dennis. «Farvel, mine damer. Kom snart tilbake.»
De var helt svimle av spenning da de gikk ut av kiosken og løp av gårde mens de bar det eksepsjonelt tunge bladet mellom seg. Rai kom ut av kiosken med en hel kasse potetgull og ropte: «Du er knallhard til å forandre, Lisa, så jeg tilbyr en kasse med superknask potetgull med rosbiffmak på kjøpet!» Stemmen til Rai gjallet nedover gata mens Dennis og Lisa løp videre, andpustne og glade. Kapittel 11. «Disse høye hælene tar livet av meg!» «Du klarte det!» sa Lisa da de satte seg ned på en lav mur for å gjenvinne pusten. «Han trodde virkelig at jeg var jente!» utbrøt Dennis. «Så morsomt har jeg ikke hatt det siden noen gang!» «Men la oss gå inn til byen en tur, da! Der er det masse folk!» «Det skulle jeg gjerne gjort, Lisa, men disse høye hælene tar livet av meg!» sa Dennis. «Det er ikke enkelt å være jente, er det vel?» sa hun. «Nei, jeg ante ikke at skoene dine var så vonde å gå med. Hvordan orker du det hver dag?» Han tok av seg skoene og gned føttene sine. Det føltes som om de hadde vært skrudd fast i en skrustikke på metallsløyden. «Åh, la oss dra tilbake, Lisa. Jeg må skifte og komme meg bort til parken til John. Han lurer sikkert på hvor jeg er blitt av.» «Åh...» Lisa klarte ikke å skjule skuffelsen. «Gledesdreper?» «God morgen, Lisa!» Det var Mac, en gutt fra klassen til Lisa. Han kom pustende og pesende oppover gata mot dem. Mac var en av de tjukkeste gutta på skolen, og kunne nyte den uvelkomne kjendisstatusen som dette medførte. Han hadde vært i kiosken til Rai, slik han var hver dag, og bar på en pose med godteri. «Å, hei!» sa Lisa lett, før hun hvisket til Dennis. «Slapp av, bare vær stille.» Hun hevet stemmen og sa: «Har du noe godt til den posen da, Mac?» I motsetning til de fleste andre elevene brukte Lisa det egentlige navnet til Mac, og ikke kallenavnet, Big Mac med pomfri. Mange barn plukker opp det grusomste kallenavn like ureflektert som en forkjølelse, men Lisa var annerledes. «Å, det er bare frokosten min. Et par poser Maltesers, en Toblerone, en Bounty, geletopper, ostepop, 7 poser med superknask. Rai hadde spesialtilbud på dem. Noen sjokoladeegg og en boks med Cola Zero.» «Cola Zero?» spurte Lisa. «Ja, jeg prøver å gå ned litt i vekt», sa Mac uten ironi. «Ja, lykke til med det», sa Lisa, nesten uten ironi. «Men det ville ikke vært noe særlig gøy om alle var tynne, vet du.» «Kanskje ikke. Hvem er den nydelige venninnen din da?» spurte han smilende og stappet et helt sjokoladeegg inn i munnen. «Og dette er den franske brevvennen min, Denise. Hun bor hos meg nå.» Dennis smilte usikkert til Mac. Mac stirret på ham og fortsatte å tygge. Det tok ganske lang tid før han hadde klart å tilintetgjøre nok sjokoladeegg til å kunne snakke. «Bonjour, Denise», mumlet han gjennom sjokoladen. «Bonjour, Mac», svarte Dennis, og ba en stille bønn om at samtalen ikke ville fortsette utover de få franske ordene han kunne. «Parlez-vous anglais?» spurte Mac. «Oui, jeg mener, ja, litt», sa Dennis brydd. «Jeg hadde en fransk brevvenn boende hos meg en gang. Hervé het han. Hyggelig fyr. Men han lukta litt, og han nekta å dusje, så til slutt måtte vi ta ham ut i hagen og spyle ham.» Han tygget fremdeles. «Hervé ble med meg på skolen. Skal du være med Lisa i morgen?» «Jeg håper det. Jeg synes franske jenter er helt vidunderlige.» I det han sa dette, rant det litt sjokoladeslim nedover haken hans. Dennis så på Lisa med panikk i blikket. «Jo da, selvfølgelig skal Denise være med meg på skolen i morgen», sa Lisa. «Skal jeg?» sa Dennis. Han var så sjokkert at han nesten glemte både jentestemmen og den franske aksangen. «Ja, selvfølgelig skal du det. Vi ser deg i morgen, Mac.» «Ok, jenter. Au revoir», sa Mac. Og så la han i vei nedover gata mens han svingte glad og fornøyd på godteposen sin mens han gikk. «Å nei», sa Dennis. «Å jo da», sa Lisa. «Er du helt sprø?» «Kom igjen. Tenk på det i hvert fall. Tenk om du klarte å lure alle på skolen. Det hadde vært så utrolig morsomt. Vår egen lille hemmelighet.»
Det ville jo sikkert ha vært temmelig kult, da, sa Dennis, mens et bredt smil vokste frem i ansiktet hans. Hvis alle lærerne, vennene mine, broren min, absolutt alle trodde at jeg var jente. Ja. Ok, men da trenger jeg noen andre sko. Men da Dennis stavret hjemover i de ubehagelige skoene, hadde han ingen anelse om at han snart kom til å gå skikkelig på trynet. Kapittel 12 En annen verden. Jeg er fremdeles bekymret for disse skoene, sa Dennis. De er helt fine. Man kan ikke se at de er ekstra brede engang. Det var mandag morgen, og Lisa og Dennis sto utenfor skoleporten. Dennis var igjen kledd opp som Denise i den oransje kjolen han likte så godt. Kanskje det skyldtes paljettene, eller kanskje det var nervene hans, men han svettet i hvert fall. Jeg klarer det ikke, sa Dennis. Det kommer til å gå fint, forsikret Lisa med dempet stemme mens elever og lærere strømmet inn på skolen. Du trenger ikke å si så mye. Det er ingen her som snakker fransk. De kan knapt snakke engelsk. Dennis var altfor anspent til å le av Lisas spøk. En ting er å lure Ray og Mac, men hele skolen? Noen kommer garantert til å kjenne meg igjen. Det vil de ikke. Du ser så annerledes ut. Ingen kommer til å skjønne at du er Dennis på en million år. Ikke så høyt. Sorry. Hør her. Stol på meg. Ingen kommer til å ha den fjerneste anelse om hvem du er. Men selvfølgelig, vi kan godt gå hjem i stedet. Dennis tenkte seg om et øyeblikk. Nei, det ville vært den kjedelige løsningen. Lisa bare smilte. Dennis smilte tilbake, og så svinset han inn i skolegården. Lisa måtte øke tempoet. Slapp av, sa Lisa. Du er en fransk utvekslingselev, ikke en supermodell. Sorry, jeg mener... Désolé. Noen av elevene stoppet og stirret. Guttene stirret alltid på Lisa, for hun var så utrolig tiltrekkende, og jentene likte å sjekke ut hva hun hadde på seg. Også de som var sjalu og fant på grunner til å ikke like henne. Men nå gikk hun sammen med den nye jenta som ikke engang hadde på seg skoleuniform, og da var det desto større grunn til å glane. Dennis merket alle øynene på seg, og han elsket det. Han fikk øye på Darwish, som ventet på ham utenfor klasserommet slik han alltid gjorde. Av og til rakk de noen kjappe pasninger før det ringte inn. Darwish gransket Dennis et langt øyeblikk, og så snudde han seg bort. Wow, tenkte Dennis. Selv bestekameraten min kjenner meg ikke igjen. Klasserommet til Lisa var i øverste etasje i hovedbygningen. Selv om John gikk på samme trinn som Lisa, var det ikke samme klasse. Og elevene som var 2 år eldre enn Dennis, kjente ham ikke, akkurat slik han ikke kjente dem. Flesteparten i klassen til Lisa hadde Dennis ikke engang truffet før. På en skole med nesten 1000 elever var det lett å føle seg anonym. Selvfølgelig, bare så lenge du ikke var ubeskrivelig vakker sånn som Lisa, eller hadde puttet tissefanten oppi et reagensrør i en kjemitime slik som Rory Malone. Det hadde allerede ringt inn da de nådde frem til klasserommet. De gikk inn i det Lisas kontaktlærer, frøken Oppsal, var i gang med oppropet. Frøken Oppsal var en godt likt gymlærer, selv om hun hadde ganske dårlig ånde. Det gikk en vandrehistorie på skolen om at den dårlige ånden hennes en gang hadde knust et vindu på lærerværelset, men det var stort sett bare helt nye elever som trodde på det. Steve O'Connor, her. Mac Gribbins, her. Louise Dale, her. Lorna Douglas, her. Og Lisa James, du er for sen. Sorry, frøken. Hvem er det du har med deg? Spurte læreren. Det er min franske utvekslingsstudent, frøken. Denise. Jeg har ikke fått beskjed om dette, sa frøken Oppsal. Åh, har du ikke det? Beklager. Jeg snakket med Byring om det. Herr Byring, Lisa, irettesatte frøken Oppsal. Unnskyld, herr Byring, han rektortypen. Jeg har avklart det med ham. Frøken Oppsal reiste seg fra stolen og gikk mot den nyankomne. Mens hun gransket Dennis, pustet hun så vidt på ham også. Det lukter faktisk ille, tenkte Dennis. En blanding av sigaretter, kaffe og bæsj. Han holdt pusten og merket at han svettet voldsomt. Han var redd for at sminken skulle smelte og renne ned i en liten dam på gulvet. Det var helt stille. Lisa smilte.
Omsider smilte frøken Oppsal tilbake. «Ja vel, da sier vi det», sa hun. «Vær så god, sett deg. Denise, velkommen til skolen vår.» «Merci beaucoup», sa Dennis. Han og Lisa satte seg ved siden av hverandre. Frøken Oppsal fortsatte med oppropet. Lisa grep tak i hånden til Dennis under pulten. Hun klemte den forsiktig, som om hun ville si «Ikke vær redd». Dennis holdt fast i hånden hennes og klemte den tilbake, bare fordi det føltes godt. Da de gikk nedover korridoren på vei til Lisas historietime, tok Mac dem igjen, pustende og pesende. «Hei, jenter!» «Å, hei, Mac», sa Lisa. «Hvordan går det med slankingen?» «Langsomt», sa Mac og åpnet en Twix. «Bonjour, Dennis», la han til nervøst. «Bonjour igjen, Mac», svarte Dennis. «Jeg bare lurte, og du kommer sikkert til å si nei, men hvis du ikke skal noe etter skolen med Lisa, kanskje du ville ta en iskrem eller to med meg?» Dennis så panisk på Lisa, og Lisa overtok. «Vet du hva, Mac? Denise og jeg har allerede planlagt noe etter skolen. Men jeg vet at hun har lyst. Kanskje neste gang hun kommer på besøk, ok?» Mac så skuffet ut, men ikke direkte knust. Dennis var imponert over hvor taktfullt Lisa hadde avvist Mac på vegne av ham. «Kanskje jeg ser dere igjen senere», sa Mac. Han smilte genert mens han gikk forbi dem, tygget på Twixen og begynte å åpne en melkesjokolade med nøtter. Lisa ventet til han var utenfor hørevidde. «Han har falt pladask for deg!» «Å nei!» sa Dennis. «Slapp av! Det er helt kult!» sa Lisa. «Det er faktisk fullstendig strålende! Det betyr at du er svært så overbevisende som jente», lo hun. «Det er ikke noe morsomt!» «Jo, det er det», sa hun og lo igjen. Geografitimen gikk uten problemer. Selv om Dennis ikke trodde at han noen gang ville få bruk for sin nyvunne kunnskap om meandersjøer når han skulle ut i de voksnes verden. Hvis han ikke skulle bli geografilærer da, selvfølgelig. Han kom seg gjennom neste time også. Fysikk, magnet og jernfilspon. Fascinerende. Dennis hadde ikke forstått prinsippene som gutt, og han skjønte enda mindre som jente. Men han hadde raskt forstått at det var best å være helt stille i timen. Husk å legge beina i kryss når du går i kjole, og aller viktigst, ikke møt guttenes blikk, det kan hende du er mer tiltrekkende enn du aner. Det ringte ut igjen, og det var ikke et sekund for tidlig. Det var friminutt. «Jeg må på do», sa Dennis, og følte at det hastet. «Jeg også», sa Lisa. «La oss gå sammen». Lisa tok Dennis i hånden og ledet ham ned til jentedoen, og inn i en annen verden. Gutter forholdt seg til guttedoen som et rent praktisk sted. Du gjorde det du måtte gjøre, skrev kanskje noe stygt om herr Byring på en dodør, og så gikk du. På jentedoen var det party. Det var stappfullt. En hel flokk med jenter kjempet om plass foran speilene, mens de andre snakket med naboen i båsen ved siden av. Lisa og Dennis stilte seg i kø til et av toalettene. Dennis var ikke vant til å stå i kø, men merket fort at han elsket det. Det var helt nytt for ham å lytte til alle jentene som skravlet med hverandre eller bare flakket omkring. Uten gutter til stede virket det som om jentene oppførte seg annerledes. De snakket og lo og delte alt mulig. Fnising, glitter og glamorøs sminke. For en perfekt verden. Lisa tok på seg leppestift og var i ferd med å legge sminkepungen vekk da hun stoppet opp. «Skal jeg ta på deg også?» «Å ja, vær så snill», sa Dennis med sin beste franske aksang. «La meg se», sa Lisa og begynte å grave i pungen. «Kanskje du skulle prøve en annen farge på leppestiften?» «Jeg har en nydelig rose her, Lisa», kvitret en av jentene. «Jeg har nettopp kjøpt en ny øyenskygge», sa en annen. Før Dennis fikk sagt noe, vimset en hel gjeng av jenter rundt ham. Hjalp ham med å ta på lipliner, foundation, rouge, eyeliner, mascara, leppestift. Alt mulig. Dennis hadde ikke vært så lykkelig på årevis. Alle disse jentene som småpratet med ham, fikk ham til å føle seg spesiell. Han var i himmelen. Kapittel 13. Fransk dobbelttime. «Dette er et helvete», visket Dennis. «Hysj», sa Lisa.
Du fortalte meg at du skulle ha fransktime i dag. Jeg hadde glemt det. Du hadde glemt det, sa Dennis. Hysj, det er faktisk en dobbelttime. Dobbelttime? Bonjour la classe, sa frøken Antonsen høyt i det hun gjorde sin entré. Dennis ba en stille bønn om at hun ikke ville kjenne ham igjen fra gjensittingen. Bonjour mademoiselle Antonsen, sa klassen i kor. Frøken Antonsen begynte alltid timene med å snakke fransk. Det ga et feilaktig inntrykk av at elevene snakket flytende fransk. Plutselig fikk hun øye på jenta i oransje kjole og masse sminke. Det var helt umulig for frøken Antonsen ikke å legge merke til henne. Hun skilte seg ut som en diskokule i det dystre klasserommet. «Qui êtes-vous?» spurte hun. Dennis satt som fastfrosset av frykt, med en forferdelig følelse av at han kom til å kaste opp eller begynne å tisse eller begge dele samtidig om det var mulig. Frustrert over manglende respons, ga frøken Antonsen opp å snakke fransk slik hun gjerne ble nødt til bare sekunder etter å ha ankommet klasserommet, og fortsatte på engelsk. «Hvem er du?» gjentok hun. Dennis satt fremdeles der i total stillhet. Alle så på Lisa. Hun svelget tungt. «Hun er min tyske brevvenn, frøken», sa hun. «Jeg synes du sa han var fransk», sa Mac, uskyldig og lett mumlende på grunn av karamellen han tygget på. «Å ja, unnskyld, min franske brevvenn. Takk skal du ha, Mac», sa Lisa med ettertrykk. Hun sendte ham et sint blikk, og han rynket pannen såret og forvirret. Ansiktet til frøken Antonsen lyste umiddelbart opp av glede. Hun hadde ikke smilt så bredt siden den gangen hun fikk gjennomslag med sin kampanje for å servere bagetter til lunsj i kantinen. «Ah, masse og gjelda bevenu! Quel grand plaisir de vous accueillir dans notre humble salle de classe! C'est tout simplement merveilleux! Je te décoche à vos spécies! De quelle région de France venez-vous? Comment est l'école là-bas? Quel est votre passe-temps favori? Que font vos parents dans la vie? S'il vous plaît, venez au tableau et décrivez votre différence. Pourquoi n'en passons tout un bénéficiaire? C'est élevé, brun-toin, terrière grand profit de un entretien avec un vrai français tel que vous. Mais rends-moi au service, ne me corrigez pas devant eux. I likhet med resten av klassen, og sikkert de aller fleste som leser denne boka, bortsett fra de eksepsjonelt flinke eller franske, så hadde Dennis overhodet ingen anelse om hva frøken Antonsen snakket om. Jeg vet ikke selv engang. Måtte få en venn med fransk eksamen til å oversette det for meg. Kort sagt, frøken Antonsen var henrykt over å ha en ekte fransk jente i klassen, og så stilte hun en masse spørsmål om livet i Frankrike. Jeg håper i hvert fall det. Og ikke at frøken Antonsen egentlig snakker om sin favorittepisode av Svampebob eller noe i den stilen, for da driver vennen min jøden med meg. Oui, sa Dennis, og håpet at hvis han bare svarte ja, ville han ikke rote seg opp i for mange problemer. Dessverre førte det til at frøken Antonsen ble enda mer opphetet, og fulgte Dennis opp til kateteret mens hun fortsatte å snakke ivrig på fransk. Oui. C'est vraiment merveilleux. On devra faire cela tous les jours. Faire venir des élèves dans le français et la langue maternelle. Ce sont les jours comme celui que je le mets en vos avions. Pourquoi je voulais devenir prof? S'il vous plaît, raconte-nous vos premières impressions de la glentère. Dennis stod helt stille foran hele klassen. Lisa så ut som hun hadde lyst til å rope et eller annet som kunne hjelpe ham, men hun fikk ikke fram en lyd. For Dennis føltes det som om han var under vann eller drømte. Han stirret ut til det uhyggelig stille rommet. Alle stirret på ham. Ingenting beveget seg, bortsett fra kjevene til Mac. Det var en stor og seig karamell. «Kan jeg få snakke engelsk et øyeblikk?» spurte Dennis med et forsøk på fransk aksang.
Frøken Antonsen så litt overrasket og veldig skuffet ut. Ja, selvfølgelig. Hvordan kan jeg si dette? Hva heter det på en dannet måte? Politement, oui. Madame Antonsen, fortsatte Dennis. Din franske aksent er svært dårlig, og jeg beklager så mye, men jeg skjønner ingenting av det du sier. Noen av elevene lo ondskapsfullt. En enkelt tåre dukket opp i frøken Antonsens øye og trillet nedover kinnet hennes. «Går det bra, frøken? Vil du ha et lommetørkle?» spurte Lisa før hun sendte Dennis et rasende blikk. «Nei, nei. Alt er i sin skjønneste orden, Lisa. Takk skal du ha. Jeg fikk bare noe i øyet.» Frøken Antonsen sto der og svaiet som om hun hadde blitt skutt, men enda ikke hadde falt helt sammen. Kan ikke dere bare lese litt på egen hånd? Jeg må bare ut og trekke litt frisk luft et øyeblikk. Hun vaklet ustødig ut av klasserommet, som om kulen langsomt var på vei mot hjertet hennes. Hun lukket døra bak seg. Et øyeblikk var det helt stille. Så hørte de et langtrukkent, klagende ul ute fra gangen. Så ble det stille igjen. Et nytt ul. Litt mer stillhet. Og så et enda lengre ul. Munnene til alle som hadde ledd var nå grundig lukket, og elevene var fulle av anger. Lisa så på Dennis, som sto der med bøyd hode. Så gikk han tilbake til plassen sin, mens de høye hælene skrapte sørgmodig mot gulvet. Det gikk enda noen sekunder, lange som timer. Og så kom frøken Antonsen tilbake til klasserommet. Ansiktet hennes var rødt og oppsvulmet av gråt. «Ja vel da. Akkurat. Slå opp på side 58 i læreboka og besvar spørsmål A, B og C.» Elevene begynte å jobbe med oppgavene stillere og mer føyelige enn de noen gang hadde vært. «Har du lyst på en karamell, frøken?» spurte Mac. Ingen visste bedre enn ham hvilken trøst litt godteri kunne gi i nødens stund. «Nei takk, Mac. Jeg vil ikke ødelegge appetitten før lunsj. Det er bœuf bourguignon.» Hun begynte å gråte ukontrollert igjen. Kapittel 14. Stille som snø. «Du er fullstendig beep!» «Ops, beklager. Selv om jeg vet at barn banner i virkeligheten, så kan man ikke ha banne barn i barnebøker. Vær så snill og tilgi meg. Jeg er beep! Sorry.» «Du burde ikke banne, Lisa», sa Dennis. «Hvorfor ikke?» spurte Lisa sint. «Fordi en lærer kunne høre deg.» «Jeg driter i hvem som hører meg», sa Lisa. «Hvordan kan du gjøre noe sånt mot stakkars frøken Antonsen?» «Jeg vet det. Det føles helt forferdelig.» «Nå sitter hun sikkert og gråter oppe i bœuf bourguignonen sin», sa Lisa idet de gikk ut i den travle skolegården. Det var storefri, og elevene sto i klynger, skravla og lo og nøt den timen de hadde i delvis frihet. Det ble spilt fotball flere steder. Kamper som Dennis vanligvis ville vært med på, hadde han ikke gått med parykk, sminke og en oransje paljettkjole. Og høye hæler. «Kanskje jeg kunne gå og be om unnskyldning?» sa Dennis. «Kanskje!» sa Lisa. «Du må det! La oss gå og finne henne i spisesalen. Hun burde være der. Hvis hun ikke har kastet seg i seinen.» «Åh, ikke få meg til å føle meg enda verre.» Da de krysset skolegården, rullet det plutselig en fotball forbi dem. «Sparken hit da, søta!» ropte Darvish. Dennis kunne ikke noe for det. Trangen til å sparke ballen var altfor sterk. «Ikke overdriv», sa Lisa idet han løp etter ballen. Men Dennis klarte ikke å styre seg og jaget aggressivt av gårde. Han stoppet ballen elegant, tok fart og sparket den tilbake til kameraten.
Men i det han sparket, fløy den høyhelte skoen av ham, og han holdt på å ramle bakover. Parrykken sklei bakover på hodet, falt av og ble liggende på bakken. Denise ble Dennis igjen. Det var som om tiden plutselig gikk saktere. Der sto Dennis, midt ute i skolegården i paljettkjole, med sminke og en høyhelt sko. Stillheten la seg over hele plassen som snø. Alle sluttet med det de gjorde og stirret på ham. «Dennis?» spurte Darvish forbløffet. «Nei, Dennis», svarte Dennis, men han var avslørt. Dennis følte at han hadde sett Medusa, det greske mytologiske monsteret som gjorde folk til stein. Han kunne ikke bevege seg. Han så på Lisa. Ansiktet hennes var helt mørkt av bekymring. Dennis prøvde å smile. Det lød en latter gjennom stillheten. Og en til. Og en til. Ikke den typen latter som kommer når noe er morsomt, men den ondskapsfulle, spottende typen latter som vil såre og ydmyke. Latteren ble høyere og høyere, og Dennis følte at hele verden lo av ham. For evig og alltid. Du, gutt, buldret en stemme fra skolebygningen. Latteren stoppet umiddelbart, og hele skolen hevet blikket. Det var herr Byring, rektoren med det mørke hjertet. «Jeg, rektor?» spurte Dennis med et malplassert, uskyldig tonefall. «Ja, du, gutten i kjolen!» Dennis så seg omkring i skolegården, men han var den eneste gutten som hadde på seg kjole. «Ja, sir.» «Opp på kontoret mitt, nå!» Dennis begynte å gå sakte mot skolebygningen. Alle så på hvert eneste usikre, vaklende skritt han tok. Lisa plukket opp den andre skoen. «Dennis!» ropte hun etter han. Han snudde seg. «Jeg har den andre skoen din!» Dennis snudde seg. «Du har ikke tid til det, gutt!» buldret herr Byring, mens den lille barten hans krøllet seg av raseri. Dennis sukket og klapret videre opp til rektors kontor. Der inne var alt svart eller mørkt, mørkebrunt. Hyllene var fulle av skolens skinninnbundne protokoller, og innimellom hang det svart-hvitt fotografier av tidligere rektorer. De stramme uttrykkene deres fikk herr Byring til å se nesten menneskelig ut. Dennis hadde aldri vært i dette rommet før, men det var ikke et rom du noen gang ønsket å besøke. Hvis du så innsiden av det, betydde det bare én ting. Du lå veldig tynt an. «Er du mentalt forstyrret, gutt?» «Nei, sir.» «Men hvorfor går du da med en oransje paljettkjole?» «Jeg vet ikke, sir.» «Du vet ikke?» «Nei, sir.» Herr Byring lente seg framover. «Er det leppestift?» Dennis hadde lyst til å gråte. Men selv om herr Byring så tårene velle opp i øynene til Dennis, så fortsatte han bare å angripe ham. «Å kle deg på den måten med sminke og høye hæler, det er helt avskyelig!» «Sorry, sir.» En tåre rullet nedover kinnet til Dennis. Han stoppet den med tungen. Igjen den bitre smaken. Han hatet den smaken. «Jeg håper du skammer deg dypt og inderlig», fortsatte herr Byring. «Skammer du deg?» Dennis hadde egentlig aldri skammet seg før, men han gjorde det nå. «Ja, sir.» «Jeg hører deg ikke, gutt.» «Ja, sir.» Dennis så ned et øyeblikk. Herr Byring hadde svarte flammer i øynene, og det var direkte skummelt å se på ham. «Jeg er veldig lei meg.» «Det er for sent å si det nå, gutt. Du har skulket timer og gjort lærere opprømt. Du er en skam! Jeg vil ikke ha en fordervet person som deg på skolen min.»
Men sir, du utvist. Men hva med cupfinalen på lørdag, sir? Jeg må jo spille. Det blir ikke mer fotball på deg, gutt. Vær så snill, sir, jeg ber deg. Jeg sa du utvist. Du har å forlate skolens område umiddelbart. Kapitel 15. Det var ikke mer å si. Utvist? Ja, pappa. Utvist? Ja. Hva i all verden er grunnen til det? Dennis og faren satt i stua. Klokka var 5, og Dennis hadde vasket av seg sminken og skiftet tilbake til sine egne klær. Han hadde håpet at det kanskje kunne gjøre sjokket litt mindre. Han tok feil. Vel, Dennis var ikke sikker på om han hadde de rette ordene. Han var ikke sikker på om han noen gang ville finne dem. Han gikk på skolen i dameklær, ropte John og pekte på Dennis, som om han var et romvesen som hadde lurt alle ved å innta en menneskelig form. Han hadde tydeligvis stått og lyttet ved døra. Kledde du deg som en jente? Spurte pappa. Ja, svarte Dennis. Har du gjort dette før? Et par tre ganger. Et par tre ganger? Liker du å kle deg som en jente? Dennis så en uro i pappas øyne han ikke hadde sett siden den gangen mamma dro sin vei. Litt. Enten så liker du det, eller så liker du det ikke. Trekk pusten dypt. Vel, altså, pappa. Jeg gjør det. Det er bare moro. Hva har jeg gjort for å fortjene dette? Sønnen min liker å gå i kjoler. Jeg gjør ikke det, pappa, sa John, ivrig etter å score et billig poeng. Jeg har aldri hatt på meg kjole, ikke engang for moro skyld, og jeg kommer aldri til å gjøre det. Takk for det, John, sa pappa. Bare hyggelig, pappa. Kan jeg ta en magnum fra fryseren nå? Ja, sa pappa distrahert. Du kan ta en magnum. Takk skal du ha, pappa, sa John og strålte av stolthet, som om han nettopp hadde fått et skilt det sto «Sønn nummer én» på. Nå er det nok. Du får ikke lov til å se mer Little Britain, eller hva den der serien heter, der de to idiotene kler seg som damer. De har dårlig innflytelse på deg. Ja vel, pappa. Og nå kan du gå på rommet ditt og gjøre lekser, bjeffet pappa. Jeg har ikke lekser, jeg utvist. Å ja. Faren til Dennis tenkte seg om et øyeblikk. Bare gå på rommet ditt uansett. Dennis passerte John som satt i trappa og triumferende nøt magnumen sin. Så la han seg stille på senga og tenkte på hvordan alt hadde blitt ødelagt bare fordi han tok på seg kjole. Dennis plukket fram bildet han hadde reddet fra brannen. Det av ham, John og mamma på benken. Det var alt han hadde igjen nå. Han stirret på fotografiet. Han kunne gitt hva som helst for å sitte på den benken igjen, med is rundt munnen og mammas hånd i sin. Kanskje han kunne forsvinne inn i den lykkelige scenen hvis han bare stirret lenge nok? Men plutselig ble bildet revet ut av hendene hans. Pappa holdt opp. Hva er dette? Det er bare et bilde, pappa. Men jeg brant jo alle sammen. Jeg vil ikke ha noe som minner om den dama her i huset. Jeg beklager, pappa. Det bare blåste ut av bål og landet i hekken. Ja vel. Men nå skal det i hvert fall i søppelkassa. Akkurat som bladet ditt. Vær så snill, pappa. Ikke gjør det. La meg få beholde det. Dennis snappet bildet tilbake. Hvordan våger du? Gi det til meg nå! Ropte pappa. Dennis hadde aldri sett ham så sint. Han rakte bildet forsiktig mot pappa. Har du flere? Nei, pappa. Det var det eneste jeg lover. Jeg vet ikke hva jeg skal tro lenger. Alt dette tullet med at du kler deg ut er hennes feil, det også. Hun var alltid altfor bløt når det gjaldt deg. Dennis var stille. Det var ikke mer å si. Han ble bare sittende og stirre rett framfor seg. Han hørte døra smelle igjen. Det gikk en time, eller kanskje det var en dag, eller en måned, eller et år. Dennis var ikke sikker på noe lenger. Han ville ikke være i nåtiden, og noen framtid kunne han ikke forestille seg. Livet hans var over. Han var bare 12 år.
Det ringte på døra, og like etterpå hørte Dennis stemmen til Darwish nede i første etasje. Og så pappas stemme. Han får dessverre ikke lov til å forlate rommet sitt, Darwish. Men jeg trenger virkelig å treffe ham her, Sims. Det er dessverre ikke mulig, ikke i dag. Og hvis du ser den dumme jenta Lisa, som John forteller at lurte Dennis med på dette, så be henne aldri vise ansiktet sitt her igjen. Kan du fortelle ham at jeg fremdeles er vennen hans? Uansett hva som skjedde, han er fremdeles vennen min. Kan du si det til ham? Jeg snakker ikke med ham for øyeblikket, Darwish. Det er best at du går. Dennis hørte døra bli lukket, og så gikk han bort til vinduet. Han så Darwish som gikk langsomt ned oppkjørselen, mens patkaen hans ble våt i regnet. Darwish snudde seg og fikk øye på Dennis oppe i vinduet. Han smilte trist og vinket så vidt. Dennis løftet hånden, vinket tilbake. Så forsvant Darwish. Dennis tilbrakte hele dagen inne på rommet sitt i dekning for faren. Akkurat da det hadde blitt mørkt, hørte Dennis en dempet bankelyd på vinduet. Det var Lisa. Hun sto på en stige og prøvde å snakke så lavt hun kunne. «Hva vil du?» sa Dennis. «Jeg må snakke med deg. Jeg får ikke lov til å snakke med noen. Bare slipp meg inn et øyeblikk. Please!» Dennis åpnet vinduet, og Lisa klatret inn. Han satte seg på senga igjen. «Jeg beklager, Dennis. Det gjør jeg virkelig. Jeg trodde det kom til å bli moro. Jeg trodde aldri at det skulle ende slik.» Hun la en hånd på skulderen hans og strøk ham over håret. Ingen hadde strøket ham over håret på årevis. Moren hans hadde pleid å gjøre det hver kveld når hun kom og sa god natt til ham. Han fikk bare lyst til å gråte. «Det er helt latterlig, ikke sant?» hvisket Lisa. «Jeg mener, hvorfor har jenter lov til å gå med kjole og ikke gutter? Det er jo helt ulogisk.» «Det gjør ingenting, Lisa.» «Jeg mener, utvist? Det er skikkelig urettferdig. Carl Bates ble ikke utvist for å vise rumpa til inspektøren. Og jeg får ikke spille i finalekampen.» «Jeg vet det. Jeg beklager. Jeg lover, jeg mente virkelig ikke at noe sånt skulle skje. Det er bare helt sinnssykt. Jeg skal få Byring til å oppheve utvisningen.» «Lisa.» «Jeg skal det. Jeg vet ikke hvordan ennå, men jeg lover deg det.» Lisa klemte ham og kysset ham like ved leppene hans. Det var et fabelaktig kyss. Hvordan kunne det være noe annet? Munnen hennes var tross alt formet som et kyss. «Jeg lover, Dennis.» Kapittel 16. Med eller uten kjole. Dennis fikk ikke lov til å gå ut av huset før til helgen. Pappa hadde låst datamaskinen inn i et skap, og Dennis fikk ikke lov til å se på TV heller. Han hadde gått glipp av flere episoder av Trisha. Endelig, lørdag morgen, ga pappa etter, og Dennis fikk lov til å gå ut. Han hadde lyst til å besøke Darwish for å ønske ham lykke til før finalen. På veien stoppet han hos Rai for å få seg noe å spise. Han hadde bare 13 pence, for lommepengene hans hadde blitt stoppet på ubestemt tid. Rai hilste like varmt på ham som alltid. «Å, min favorittkunde!» utbrøt Rai. «Hei, Rai», sa Dennis dempet. «Har du noe til 13 pence?» «La meg tenke meg om. En halv banansjokolade?» Dennis smilte. Det var første gang han smilte på en uke. «Det er hyggelig å se deg smile, Dennis. Lisa fortalte meg hva som skjedde på skolen. Det var trist å høre.» «Takk skal du ha, Rai.» «Men jeg må si du klarte å lure meg. Du tok deg veldig godt ut, Dennis.» «Men jeg mener, å bli utvist for å gå med kjole, det er latterlig. Du har ikke gjort noe galt, Dennis. Og du må ikke la deg presse til å føle noe annet.» «Takk, Rai.» «Bare forsyn deg med godteri.» «Wow, takk skal du ha.» Øynene til Dennis lyste opp, for 22 pence. Det ble mye tøffere enn Dennis hadde forestilt seg å se Darwish pakke ned fotballdrakten sin og gjøre seg klar til finalen. At han ikke fikk spille var det aller verste med å være utvist. «Jeg føler meg helt knust fordi du ikke får være med på laget i dag, Dennis», sa Darwish, og luktet på sokkene sine for å sjekke om de var rene. «Du er den beste spissen vi har.» «Dere kommer til å klare dere bra», sa Dennis støttende.
Vi er sjanseløse uten deg, og det vet du. Byring er direkte ond som har utvist deg. Men nå er det gjort, ikke sant? Det er ingenting jeg kan gjøre med det. Det må da være noe. Det er så urettferdig. Du bare kledde deg ut, jo. Meg gjør det ingenting å vite om det. Du er fremdeles Dennis, kameraten min. Med eller uten kjole. Dennis ble skikkelig rørt og ville gjerne klemme Darvish, men siden de var 12 år gamle og gutter, så var det ikke slik man gjorde. Men de høye hælene må ha vært ubehagelige, sa Darvish. De holdt på å ta livet av meg, sa Dennis og lo. Her er en liten matbit for lunsj, sa mor til Darvish idet hun kom inn på rommet med et digert brett fullt av mat. Hva er alt dette, mamma? Klaget Darvish. Jeg lagde litt masala, ris og dal, en chapati, noen samosaer og en iskake til dessert. Jeg kan ikke spise dette nå, mamma. Jeg kommer til å kaste opp. Kampen begynner om en time. Du trenger styrke, gutten min, ikke sant, Dennis? Jo, kanskje, sa Dennis nølende. Men jeg tror, si det til han, Dennis. Han vil ikke høre på meg, og jeg synes det er så trist at du ikke skal spille i dag. Takk, det har vært en forferdelig uke, svarte Dennis. Stakkars gutt! Utvist fordi du ikke hadde korrekt skoleuniform! Men Darvish fortalte meg aldri hva du hadde på deg. Det spiller ingen rolle, mamma, sa Darvish. Han prøvde å få henne ut av rommet. Nei, det er greit, sa Dennis. Det gjør ingenting om hun får vite det. Får vite hva da? Spurte moren til Darvish. Altså, sa Dennis og ventet et øyeblikk før han fortsatte alvorlig. Jeg gikk på skolen i en oransje paljettkjole. Det var stille et øyeblikk. Åh, Dennis, sa hun. Så forferdelig! Dennis ble blek. Jeg mener, oransje er da virkelig ikke din farge, Dennis, fortsatte hun. Med det lyse håret ditt ville du sikkert kledd en pastellfarge bedre. Rosa eller lyseblå. Takk, sa Dennis. Bare hyggelig. Du må bare spørre meg om moteråd når som helst. Nå må du spise opp, Darvish! Jeg går ut og starter bilen, sa hun og forlot rommet. Moren din er kul, sa Dennis. Jeg er kjempeglad i henne. Jeg er glad i henne, jeg også, men hun er jo helt sprø, sa Darvish og lo. Blir du med og ser kampen, eller? Alle kommer til å være der. Jeg vet ikke. Jeg vet det kommer til å bli veldig rart for deg, men bli med. Det blir ikke det samme uten deg. Vi trenger deg der, Dennis. Om ikke annet, så for å heie på oss. Jeg vet ikke om jeg burde, sa Dennis. Please! Kapittel 17. Maudlin Street. Dennis var kvalm da dommeren blåste i gang kampen. Elever, foreldre og lærere sto tett i tett rundt banen. Moren til Darvish så ut som han var i ferd med å eksplodere av iver. Hun hadde albuet seg fram og sto helt forrest i mengden. «Kom igjen! Spill ball!» ropte hun gang på gang med forventningsfull glede. Ved siden av moren til Darvish satt herr Byring på en snodig innretning som var halvt spaserstokk og halvt stol. Det faktum at rektor var den eneste som satt, fikk ham til å virke svært viktig, selv om det han satt på virket utrolig ukomfortabelt. Dennis trakk opp hetta på anorakken sin sånn at herr Byring ikke skulle se ham. Selv om han ikke engang gikk på skolen lenger, så var han fremdeles livredd for rektor. Dennis ble overrasket over å se Lisa ute blant publikum sammen med Mac. «Hva gjør du her?» spurte han. «Jeg visste ikke at du likte fotball.» «Vel, det er faktisk finalen, da», sa Lisa lett. «Jeg må jo støtte laget, slik alle andre gjør.» «Men jeg føler meg ganske flau nå, Dennis», sa Mac prøvende. «Jeg inviterte deg jo på date og alt mulig.» «Ikke bry deg om det, Mac», sa Dennis. «Jeg ble faktisk litt smigret.» «Men du var skikkelig pen som jente, altså», sa Mac. Lisa begynte å le. «Penere enn Lisa?» tullet Dennis. «Oi, vær forsiktig nå», sa Lisa og smilte. I øyekroken la Dennis merke til at frøken Antonsen krysset banen for å finne seg en plass blant publikum. «Har du bedt frøken Antonsen om unnskyldning, Dennis?» spurte Lisa i et tonefall som antydet at hun allerede visste svaret. «Ikke ennå, Lisa, men jeg skal gjøre det», sa Dennis og vred seg der han sto. «Dennis!»
sa Lisa skarpt. Jeg skal gjøre det. Du satt henne virkelig helt ut, tilføyde Mac, samtidig som han på en eller annen måte klarte å putte en hel karamello inn i munnen. Jeg så henne hos Rai i går, og hun begynte å gråte da hun så en flaske Orangina. Ja da, det er greit. Jeg kan bare ikke gjøre det akkurat nå, ok? Ikke mens Byring sitter rett der borte, sa Dennis, skjult seg bak Mac og konsentrert seg om kampen. Motstanderen var Maudlin Street. De hadde vunnet troféet 3 år på rad. Skolen var beryktet for å være spesielt rå, og laget deres spilte stygt. Harde taklinger, spisse albuer, og en gang hadde en av dem til og med stukket en finger i øyet på dommeren. Skolen til Dennis, eller eks-skolen hans, hadde aldri vunnet, og de fleste ventet i beste fall et heroisk nederlag. Særlig nå som den beste spilleren deres hadde blitt utvist. I kjent stil åpnet Maudlin Street sterkt, og skåra i løpet av noen få minutter. En av spillerne deres fikk gult kort for å gi en motstander franske mansjetter, og så skåra de igjen. Og igjen. Darvish løp bort til Gareth. «Vi er sjanseløse, vi trenger Dennis!» «Han er utvist, Darvish!» «Kom igjen, vi kan vinne uten ham!» «Nei, det kan vi ikke, og du vet det!» Gareth løp av gårde etter en ball. Enda et mål for Maudlin Street. 4-0. Dette begynte å ligne en massakre. Det ble et lite opphold da moren til Darvish og frøken Antonsen måtte bære en av skolens spillere av banen på båre. En av spillerne på Maudlin Street hadde uheldigvis stempla beina hans. Darvish ropte til Gareth. «Vær så snill, Gareth! Gjør noe!» Gareth sukket og løp bort til Lord Byring. «Hva er det du vil, gutt? Dette er helt katastrofalt! Dere gjør skolen til skam!» snerret rektor. «Jeg beklager, sør, men du utviste den beste spilleren vår. Vi har ikke sjans uten Dennis.» «Den gutten spiller ikke!» Gareth så veldig skuffet ut. «Men vi trenger ham, sør.» «Jeg vil ikke at den skampletten av en kjolegutt skal representere skolen.» «Vær så snill, sør.» «Fortsett å spille, gutt», sa Byring og viftet ham vekk med en håndbevegelse. Gareth løp ut på banen igjen. Bare et par øyeblikk senere lå han og vred seg i smerte på det våte gresset etter at en av angriperne fra Maudlin Street hadde tuppa ballen rett i skrittet på ham. Angrepsspilleren fikk med seg ballen videre og dunka den i mål. 5-0. «Du burde virkelig la den gutten spille, herr rektor», sa moren til Darvish hektisk. «Jeg ville vært takknemlig om du kunne passe dine egne saker, frue», bjeffet Byring tilbake. «Kom igjen, Mac», sa Lisa. «Jeg trenger en hjelpende hånd.» «Hvor skal dere hen?» spurte Dennis. «Det ser du snart», svarte Lisa og blunket. Hun marsjerte vekk fra banen med Mac i hælene. Tilhengerne til Maudlin Street jublet igjen av fryd. Enda et mål. 6-0. Dennis lukket øynene. Han orket ikke å se på lenger. Kapittel 18 Tusen smil. «Hvor i helvete er de?» ropte Byring ut i lufta. Andre omgang skulle begynne, og Maudlin Street sto klar på banen og ventet, ivrige etter å avslutte denne totale raseringen av motstanderen. Skolens lag var ikke å se noen steder. Hadde de stukket av? Plutselig steg Lisa ut av garderoben og holdt døra åpen. Gareth løp først ut, iført en ballkjole i gull-lamé. Så kom Darvish i en gul kjole med svarte prikker. Deretter fulgte hele forsvaret like bak ham i matchende røde cocktailkjoler. Så kom resten av laget i et utvalg av antrekk fra Lisas garderobe. Og helt til slutt kom Dennis ut av garderoben i en rosa brudekjole. Publikum jublet henrykt. Dennis så på Lisa og smilte. «Ta rotta på dem, Dennis», sa hun. Mens de løp ut på banen, brølte herr Byring til Gareth. «Hva i all verden er det du driver med, gutt?» «Du utviste Dennis for å gå i kjole, men du kan ikke utvise oss alle, sir», ropte han triumferende tilbake. Alle guttene på laget stilte seg trassig opp bak lagkapteinen
og poserte som om de var med i en Madonna-video. Publikum var helt ekstatiske. «Dette er en skam!» brølte herr Byring. Han rev med seg stokken, sittegreia si, og stormet rasende av gårde. Gareth smilte til Dennis. «Kom igjen, gutter! La oss gjøre det!» Den lett forvirrede dommeren blåste i fløyta, like før den datt ut av munnen på ham. Og det gikk bare sekunder før Dennis hadde skåret et mål. Gutta fra Maudlin Street var fullstendig lammet av sjokk. De lå enda under 1-6, men Dennis og lagkammeratene var med i kampen igjen. «Bu!» ropte Darvish, løftet opp skjørtet sitt og smatt forbi en forsvarsspiller. Dennis lo mens han skåret sitt andre mål. Han nærmet seg et hat-trick og var 100 ganger lykkeligere enn han noen gang hadde vært. Han gjorde de to tingene han elsket høyest samtidig, spilte fotball og gikk i kjole. Da skåret Darvish. Etter et løp tvers over banen lurte han ballen forbi keeperen til Maudlin Street med en sklitakling som resulterte i en stor gressflekk på kjolen. 6-3. «Gutten min! Gutten min i den prikkede kjolen skåret!» ropte moren til Darvish. Hele laget var i fyr og flamme. Dennis sendte en fantastisk crossball til Gareth, som bare trengte å trille den inn i nettet. 6-4. Siden Gareth var Gareth, feiret han målet sitt som om det kom til å gå i reprise for evig og alltid på TV. Han løftet gull-lamé-kjolen høyt opp på lårene og løp 3 seiersrunder rundt banen. Publikum lo og jublet. Så fulgte et nytt mål, og ett til. 6-6. Nå var det bare noen få minutter igjen av kampen. Ett mål til, og så ville de ha klart det. «Kom igjen, Dennis!» ropte Lisa. «Du klarer det!» Dennis kikket bort mot henne og smilte. «Det hadde vært utrolig kult om jeg scoret nå», tenkte han, rett foran Lisa. «Min fremtidige kone!» Men i samme øyeblikk gikk Dennis rett i bakken med store smerter. Publikum gispet. En av spillerne på Maudlin Street hadde tatt ham skikkelig, tuppet til ham, rett i skinnleggen mens han ikke var i nærheten av ballen engang. Dennis lå i gjørma og vred seg i smerte mens han holdt rundt beinet. Dommeren hadde ikke sett noe. «Han bare spiller, dommer!» protesterte Maudlin Street-spilleren. Publikum buet. Dennis prøvde så godt han kunne å ikke gråte, men da han åpnet øynene svømte blikket hans. Mens han lå der, med kinnet presset ned mot gresset, myste han opp mot publikum. Gjennom tårene kunne han se en rødrutet jakke som virket veldig kjent. Så ble den rødrutede jakka til en mann. Og så ropte mannen med en stemme som var enda mer velkjent. «Øy! Hva er det som skjer?» «Pappa.» Dennis kunne ikke tro det. Pappa hadde aldri kommet for å se ham spille skolekampet før. Og når han omsider gjorde det, lå Dennis gråtende på bakken kledd i kjole. Han kom til å få skikkelig bråk nå. Men pappa så rett på Dennis, og han smilte. «Hei, dommer!» ropte han. «Den gutten tuppa til sønnen min!» Dennis kom seg på beina mens leggen fremdeles brant av smerte, men likevel med en varm følelse strømmende gjennom seg. Han smilte tilbake til pappa. «Går det bra?» spurte Darvish. «Yes», sa Dennis. «Kom igjen, gutten min!» ropte faren til Dennis. Han var virkelig revet med nå. «Du klarer det!» «Jeg ringte ham i pausen», sa Darvish. «Du sa jo at han aldri hadde kommet for å se en kamp, men jeg tenkte du gjerne ville at han skulle se denne.» «Takk skal du ha», sa Dennis. Hver gang Dennis trodde at det var umulig for Darvish å bli en bedre venn enn han allerede var, så overrasket han igjen, gang på gang. Gareth driblet til seg ballen fra en av spillerne på Maudlin Street. Darvish løp ut på vingen, og Gareth sendte en pasning til ham. Forsvaret til Maudlin Street stormet mot Darvish, og han sendte ballen tilbake til Gareth, som opplevde et kort øyeblikk av panikk før han sendte det videre til Dennis. Han tråklet seg tvers gjennom forsvaret og skjøt et knallhardt skudd rett over hodet på keeperen og inn i nettet bak ham. Keeperen hadde ikke en sjanse. 6-7. Så blåste dommeren, og kampen var over. «Ja!» brølte publikum.
«Gutten min klarte det!» brølte faren til Dennis. Dennis kikket bort på ham og smilte. Et øyeblikk syntes han at han så ansiktet til John blant publikum, men han var ikke sikker, for han var helt omtåket av glede. Gareth var den første som klemte Dennis. Darvish var den neste. Snart klemte de hverandre ivrig alle sammen, feiret seieren. Skolen hadde ikke engang kommet til semifinale før, og nå hadde de vunnet hele cupen. Pappa klarte ikke å styre seg og kom løpende ut på banen. Han grep tak i Dennis med begge hender og satte ham opp på skuldrene sine. «Dette er sønnen min! Dette er gutten min!» ropte pappa, helt hjelpeløs av stolthet. Publikum svarte med nye jubelbrøl. Dennis smilte tusenvis av smil. Han så ned på Gareth, Darvish og resten av laget, alle sammen i kjole. «Nå er det bare ett problem», tenkte Dennis. «Jeg føler meg ikke lenger så annerledes.» Men den tanken holdt han for seg selv. Kapittel 19. Dratt ned i gjørma. Modlin Street-laget og supporterne deres trasket av gårde mens de mumla ting som «korrupt», «omkamp» og «en gjeng med homser». Gareth sendte den blanke pokalen over til Darvish, slik at han også kunne få holde i den. Publikum jublet. Min sønn, fotballspilleren! Å, gult er så absolutt din farge!» Han kikket bort på moren sin og holdt pokalen framfor henne. «Denne er til deg, mamma», sa Darvish. Hun dro frem et papirlommetørkle og tørket bort en tåre i øyekroken. Så sendte Darvish pokalen videre til Dennis. Akkurat da vendte herr Byring tilbake. «Ikke du, gutt!» «Men sir», sa Dennis. «Du er fremdeles utvist fra denne skolen!» Menneskemengden begynte å bue. Mac tok en karamell ut av munnen et øyeblikk og ble med i koret. Til og med frøken Antonsen tillot seg et lite revolusjonært fransk «bu». «Stille!» Så ble det stille. Til og med det voksne var redde for rektor. «Men jeg trodde», sa Dennis, «uansett hva du trodde, gutt, så var det feil», snerret herr Byring. «Nå kommer du deg øyeblikkelig vekk fra skolens område før jeg ringer politiet!» «Men, sir...» «Nå!» Pappa trådte fram. «Du er en skikkelig idiot», sa han. Herr Byring ble helt satt ut. Ingen hadde snakket sånn til ham før. «Gutten min vant nettopp cupen for skolen din.» «Min sønn Darvish hjalp også til», tilføyde moren til Darvish. «Men Dennis er faktisk utvist», sa herr Byring med et kvalmende, selvtilfreds smil. «Vet du hva? Jeg tror kanskje jeg skal stappe den pokalen opp et visst sted på deg», sa pappa. «Å, du store min, han er enda pinligere enn meg», mumlet moren til Darvish. «Hør her, herr Sims. Og han heter Dennis Sims. Min sønn, Dennis Sims. Husk det navnet. Han kommer til å bli en berømt fotballspiller en dag. Merk mine ord. Jeg er faren hans, og jeg kunne ikke vært stoltere av ham enn jeg er nå. Kom igjen, gutten min, så går vi hjem», sa pappa og tok hånd til Dennis, krysset banen og gikk hjemover. Kjolen til Dennis slepte etter ham i gjørma, mens han klemte hardt rundt hånden til pappa og tråkket tvers gjennom alle søledammene. Kapittel 20. Bluse og skjørt. «Sorry, men den er full av gjørme», sa Dennis da han leverte brudekjolen tilbake til Lisa. Det var senere samme ettermiddag, og de satt på gulvet på rommet hennes. «Jeg beklager, Dennis. Jeg prøvde», sa Lisa. «Men Lisa, du var helt fabelaktig. Takket være deg fikk jeg spille finalen. Det var det som virkelig betydde noe. Jeg må vel klare å finne en annen skole som vil ha meg. Gutten i kjolen? Modlin Street, kanskje?» sa Lisa og smilte. Dennis lo. De ble sittende i stillhet en liten stund. «Jeg kommer til å savne deg», sa han. «Jeg kommer til å savne deg også, Dennis. Det blir trist å ikke se deg på skolen, men vi kan vel fremdeles treffes i helgene, ikke sant?» «Det vil jeg. Og tusen takk for alt sammen.»
Hva det du har å takke meg for? Jeg fikk deg utvist. Dennis tenkte et øyeblikk. Jeg takker deg fordi du åpnet øynene mine, Lisa. Lisa så ned genert. Dennis hadde aldri sett henne sånn før. Takk skal du ha, Dennis. Det er det fineste noen har sagt til meg noen gang. Dennis smilte, og selvtilliten hans vokste en smule. Og det er noe jeg må fortelle deg, Lisa, noe jeg har hatt lyst til å fortelle deg i evigheter. Ja, jeg er helt sinnssykt, fullstendig. Sinnssykt, fullstendig hva da? Men han kunne bare ikke si det. Av og til er det vanskelig å si det du føler. Jeg skal fortelle deg det når jeg blir eldre. Lover du det, Dennis? Det lover jeg. Det håper jeg han gjør. Vi har alle noen som får hjertene våre til å stige til himmels når vi er i nærheten av dem. Men selv når du er voksen, kan det av og til være vanskelig å si hva du føler. Lisa strøk hånden gjennom håret til Dennis. Han lukket øynene sånn at han kunne føle det enda tydeligere. På vei hjem gikk Dennis forbi kiosken til Rai. Han hadde ikke tenkt å stoppe der, men Rai så ham og kom ut for å møte ham. «Dennis, du ser så trist ut. Kom inn, kom inn. Hva i all verden er det som plager deg, unge mann?» Dennis fortalte ham hva som hadde skjedd på fotballkampen, og Rai ristet vantro på hodet. «Vet du hva som er så ironisk, Dennis?» sa Rai. «Disse menneskene som er så raske til å dømme andre, enten det er lærere eller politikere eller religiøse ledere eller hva som helst. De driver gjerne med langt verre ting selv.» «Kanskje», sa Dennis. Han fulgte bare halvveis med. «Ikke kanskje, Dennis. Det er sant. Du vet han er rektoren din. Hva er det han heter igjen?» «Byring.» «Det stemmer. Hei, Byring. Jeg kan banne på at det er et eller annet merkelig med ham.» «Merkelig?» spurte Dennis plutselig interessert. «Jeg vet ikke sikkert», fortsatte Rai. «Men han pleide å komme hit hver søndag morgen klokka 7, presis for å kjøpe Sunday Telegraph. Men så slutta han å komme, og søsteren hans begynte å komme i stedet. Hun sier i hvert fall at hun er søsteren hans.» «Hva mener du?» «Jeg klarer ikke å sette fingeren på det, men det er noe veldig merkelig med den dama.» «Sier du det? Hva da?» «Kom hit i morgen klokka 7 og se selv.» Rai tappet en pekefinger mot nesa si. «Vil du forresten ha den andre halvparten av den banansjokoladen? Jeg får visst ikke solgt den likevel.» «Dette er veldig tidlig til en søndag å være», klaget Lisa. «Klokka er 7. Jeg skulle ha ligget i senga.» «Jeg beklager», sa Dennis. «Så Byring har altså en søster, og hva så?» «Rai sa det var noe veldig merkelig med henne, men vi er nødt til å forte oss hvis vi skal være der før 7.» De økte farta gjennom de kalde og tåkefulle gatene. Bakken var fuktig etter en stormfull natt. Ingen andre var oppe ennå, og de tomme gatene la en nifs stemning over hele byen. Lisa gikk selvfølgelig med høye hæler, men Dennis gjorde det ikke akkurat nå. Den eneste lyden å høre var klapringen fra Lisas hæler nedover gaten. Og så plutselig, ut av den grå tåka, steg en veldig høy dame kledd i svart. Hun gikk inn i kiosken. Dennis sjekket klokka si. 7 presis. «Det må være henne», hvisket Dennis. De listet seg bort til kioskvinduet og kikket inn gjennom glasset. Og der inne kjøpte hun ganske riktig dagens Sunday Telegraph. «Jaha, hun kjøper altså en avis, og så», hvisket Lisa. «Hysj», hysjet Dennis. «Vi har ikke sett ordentlig på henne ennå.» Rai fikk øye på Dennis og Lisa gjennom vinduet og blunket tydelig til dem da kvinnen snudde seg rundt. De gjemte seg bak en søppelkasse da hun kom ut av kiosken igjen. Verken Dennis eller Lisa kunne tro det de så. «Hvis det var søsteren til herr Byring, så måtte det være tvillingsøsteren hans. Hun hadde til og med bart.» Skikkelsen så seg omkring for å sjekke at ingen var i nærheten, og så beveget den seg raskt nedover gata. Dennis og Lisa så på hverandre og smilte. «Der tok vi deg.» «Herr Byring!» ropte Dennis. Skikkelsen snudde seg og sa med en dyp mannsstemme. «Ja.» Før stemmen umiddelbart forandret seg til en lys kvinnestemme.
Jeg mener nei! Dennis og Lisa gikk bort til skikkelsen. Jeg er ikke herr Byring! Nei! Nei, så absolutt ikke! Jeg er søsteren hans, Doris! Kutt ut, herr Byring, sa Lisa. Vi er kanskje unge, men vi er ikke dumme. Og hvorfor har du bart? Spurte Dennis anklagende. Jeg har en smule problemer med hårvekst i ansiktet, var svaret med lys stemme. Dennis og Lisa bare lo. Å, det er deg, gutten i kjolen, snerret herr Byring med dyp stemme. Han skjønte at han var avslørt nå. Ja, sa Dennis, gutten du utviste for å gå i kjole. Og så går du med kjole selv? Det er ikke kjole, gutt. Det er bluse og skjørt, sa herr Byring snurt. Fine høyhælte sko, sir, sa Lisa. Det var som om øynene hans bulte ut av skallen på ham. Hva vil dere meg? Forlangte han å få vite. Jeg vil at Dennis får tilbake skoleplassen sin, sa Lisa. Det er dessverre umulig. Å gå uten reglementert skoleuniform er en veldig alvorlig forseelse, sa herr Byring med en rektors selvtillit. Men hva om det kommer ut at du liker å kle deg opp på denne måten? Spurte Lisa. Du ville bli gjort til latter. Driver dere med utpressing? Sa herr Byring strengt. Ja, sa Lisa og Dennis i kor. Å, sa herr Byring, og plutselig gikk all lufta ut av ham. Ok, ser ut som om jeg ikke har noen valg. Kom på skolen på mandag morgen. I reglementert skoleuniform, gutt. Og du må sverge på at du aldri forteller dette til noen, la han morskt til. Jeg sverger, sa Dennis. Herr Byring så på Lisa. Hun var stille et øyeblikk, nøt makten hun hadde over ham. Så smilte hun et flygelbrett smil. Ok da, jeg sverger jeg også, sa hun omsider. Takk. Og det er en ting jeg holdt på å glemme, sa Dennis. Ja, gutt. Sørg for at det blir tillatt med skikkelige fotballer i skolegården i friminuttet, fortsatte Dennis selvsikkert. Det funker ikke å spille med tennisball. Noe annet, brummet herr Byring. Nei, jeg tror det skal være alt, sa Dennis. Hvis vi kommer på noe mer, så gir vi deg beskjed, sa Lisa til. Tusen takk skal dere ha, sa herr Byring sarkastisk. Dere skal bare vite at det ikke alltid er like lett å være rektor. Drive og rope til folk hele tiden, irettesette dem, utvise dem. Jeg trenger å kle meg slik for å roe meg ned. Det er greit nok det, men hvorfor prøver du ikke bare å være litt hyggeligere mot alle? Spurte Lisa. En fullstendig latterlig idé, svarte herr Byring. Vi ses på mandag da, frøken, sa Dennis og lo. Jeg mener, sir. Herr Byring snudde seg og begynte å løpe hjemover så fort de høye hælene kunne bære ham. Rett før han skulle til å forsvinne rundt hjørnet, sparket han av seg skoene, plukket dem opp og sprintet videre. Dennis og Lisa lo så høyt at de vekket hele gata. Kapittel 21 Store, hårete hender. Hvorfor har du på deg den? Spurte pappa. Det var mandag morgen, og han stirret på Dennis som satt ved kjøkkenbordet og spiste Rice Krispies, og som for første gang på en uke hadde på seg skoleuniform. Jeg skal tilbake på skolen i dag, pappa, svarte Dennis. Rektor har ombestemt seg når det gjelder utvisningen. Har han? Hvorfor det? Han er en skikkelig tvilsom type, den mannen. Det er en lang historie. Jeg tror kanskje han ikke syntes det var så ille å kle seg opp på den måten likevel. Men det har han rett i. Du vet at jeg var skikkelig stolt av deg ute på den banen. Du var veldig modig. Den gutten sparket meg skikkelig hardt, sa Dennis. Jeg mener ikke bare det. Jeg mener å gå ut der i den kjolen. Det var modig. Jeg hadde ikke turt det. Du er egentlig en skikkelig fin gutt, Dennis. Det har bare ikke vært så enkelt etter at mamma dro sin vei. Jeg har vært ulykkelig, og noen ganger har jeg latt det gå ut over deg og broren din. Det beklager jeg. Det er greit, pappa. Jeg er glad i deg for det. Pappa stakk hånden ned i lomma og dro fram fotografiet han hadde tatt av familien sin på stranda. Jeg hadde ikke hjerte til å brenne det, gutten min. Men det er så forferdelig vondt for meg å se på bilder som det.
Jeg elsket moren deres så veldig høyt, skjønner du. Og jeg elsker henne ennå, på tross av alt. Å være voksen er komplisert på den måten. Men det er ditt bilde, Dennis. Pass godt på det. Hånden til pappa skalv da han rakte det sotete fotografiet tilbake til sønnen. Dennis kikket på det igjen, og så puttet han det forsiktig ned i brystlomma si. Takk, pappa, sa han. Alt i orden? Spurte John idet han kom inn i rommet. Skal du begynne på skolen igjen? Ja, svarte Dennis. Den dumme rektoren har ombestemt seg, la pappa til. Jeg synes det er modig av deg å komme tilbake, sa John og puttet noen gamle, tørre brødskiver i brødristeren. Det kan godt hende at noen av de eldre elevene vil prøve seg på deg. Dennis så ned i linoleumsgulvet. Men da må jo nesten du passe på broren din da, John, sa pappa. Ja, jeg skal det. Hvis noen prøver seg, så skal jeg lære dem. Du er broren min, og jeg skal beskytte deg. Du er en fin gutt, John, sa pappa og prøvde å la være å gråte. Jeg må dra, gutter. Jeg må kjøre en last med doruller til Bradford. Han gikk bort til døra, og der snudde han seg. Jeg er veldig stolt av dere begge to, OK? Og uansett hva dere gjør, så vil dere alltid være guttene mine. Dere er alt jeg har. Han klarte ikke helt å se på dem mens han snakket, og så fortet han seg ut og lukket døra bak seg. Dennis og John så på hverandre. Det var som om istiden var over og sola skinte for første gang på en million år. Det var synd du gikk glipp av finalen, sa Dennis da de gikk til skolen sammen. Ja, sa John. Jeg måtte bare, ikke sant, henge litt med kompisene mine utenfor gymsalen. Det var rart. Jeg synes et øyeblikk jeg så ansiktet ditt blant publikum. Det må vel ha vært noen andre? John hostet. Vel, faktisk var jeg der på en måte. Jeg visste det, sa Dennis og smilte. Hvorfor kom du ikke bort til oss? Jeg hadde tenkt det, stammet John. Jeg bare klarte ikke å løpe ut på banen og fly rundt og klemme folk. Jeg ville, men jeg vet ikke, jeg beklager. Jeg er glad for at du var der, selv om du ikke viste deg. Og du trenger ikke å beklage. Takk, jeg beklager. Det gikk en stund i stillhet. Men det jeg fremdeles ikke skjønner, sa John, er hvorfor du gjorde det. Gjorde hva? Hvorfor du i det hele tatt tok på deg den kjolen? Jeg vet egentlig ikke, sa Dennis med et tankefullt uttrykk. Kanskje bare fordi det var moro? Moro, sa John. Husker du da vi var små og pleide å løpe rundt i hagen og late som om vi var roboter og Supermann og alt mulig? Ja, sånn føltes det, som en lek, sa Dennis selvsikkert. Jeg pleide å like å leke, sa John, nesten til seg selv, da de fortsatte nedover gata. Hva i all? Sa John idet han og Dennis kom inn i kiosken til Rai og fant en strålende fornøyd Rai kledd i en skinnende grønn sari, og parykk og full sminke. God morgen, gutter, sa Rai med en latterlig lys stemme. God morgen, Rai, sa Dennis. Å nei, jeg er ikke Rai, sa Rai. Rai er ikke her i dag. Han har overlatt kiosken til meg. Jeg er hans tante Indira. Vi vet det er deg, Rai, sa John. Å nei, sa Rai skuffet. Jeg har vært oppe helt siden daggry for å ordne dette. Hva var det som avslørte meg? Skjeggstubbene, sa Dennis. Adamseple, la John til. De store hårete hendene, fortsatte Dennis. Ok, ok, jeg skjønner poenget, sa Rai kjapt. Jeg tenkte jeg skulle klare å ta igjen og lure deg, Dennis, etter at du lurte meg. Men du lurte meg nesten, Rai, sa Dennis vennlig. Du var utrolig overbevisende som dame. Han smilte og studerte antrekket til Rai beundrende. Hvor fikk du sarien fra? Det er min kones. Heldigvis er hun en meget stor dame, så den passer meg godt. Rai senket stemmen et øyeblikk og så seg omkring for å forsikre seg om at ingen andre hørte. Hun vet ikke at jeg lånt den, så hvis dere treffer henne, er det kanskje best ikke å nevne det. Det er greit, Rai. Vi skal ikke nevne det, sa Dennis. Tusen takk skal dere ha. Men det var et godt tips jeg ga dere om rektor Byring, ikke sant? Sa Rai og blunket med et øye omgitt av masse klumpete eyeliner. Å ja, takk skal du ha, Rai,
sa Dennis og blunket tilbake. «Hva er det med Byring?» spurte John. «Ikke noe. Han er bare glad i å lese Sunday Telegraph, ikke noe annet», sa Dennis. «Vi må dra, ellers kommer vi for sent», sa John og grep tak i armen til broren. «Bare en pose med ostepopp først, er du snill, Ray?» «Hvis du kjøper to poser med ostepopp, så skal jeg gi deg en ekstra gratis», sa Ray strålende fornøyd med det nye spesialtilbudet sitt. «Ok», sa John. «Det høres bra ut». Han plukket opp en pose og ga den til Dennis. Ray plukket ut en enkelt ostepopp fra en pose og ga den til John. «Og her er den som er gratis. Da blir det altså to poser ostepopp, 58 pence. Takk for handelen.» John så forvirret ut. «Lykke til i dag, Dennis», sa Ray da guttene forlot kiosken. «Jeg skal tenke på deg.» Kapittel 22 En ting å gjøre. Da Dennis gikk inn gjennom skoleporten, fikk han øye på Darvish, som sto og ventet på ham med en helt ny fotball. «Lyst på en kjapp liten kamp?» spurte Darvish. «Mamma kjøpte denne i går. Nå får vi lov til å spille med ekte fotball i skolegården», la han til og spratt ballen triumferende. «Sier du det?» sa Dennis. «Lurer på hvorfor Byring har ombestemt seg?» «Vil du spille?» spurte Darvish ivrig. Akkurat da så Dennis at frøken Antonsen parkerte sin gule Citroën 2CV. Det var ikke mye til bil, mer som en søppelkasse på hjul, men den var fransk, og hun elsket den. «Vi ses i friminuttet, ok?» sa Dennis. «Ok. Da tar vi en skikkelig kamp», svarte Darvish og trikset med ballen mens han beveget seg i retning klasserommet. «Kan du vente her litt, John?» sa Dennis. «Det er en ting jeg må gjøre.» Dennis trakk pusten dypt. «Frøken!» ropte han. John holdt seg i bakgrunnen. «Åh, er det deg?» sa frøken Antonsen iskaldt. «Hva vil du?» «Jeg vil bare si at jeg er skikkelig lei meg. Jeg er det, altså. Beklager veldig. Jeg skulle aldri ha sagt at fransken din er dårlig.» Frøken Antonsen svarte ikke, og Dennis vred seg der han sto for å finne på noe annet å si. «Fordi den er... Du er skikkelig god til å snakke fransk, frøken. Mademoiselle. Det høres faktisk ut som om du kommer fra Frankrike.» «Takk for det, Dennis. Eller, merci beaucoup, Dennis, som jeg ville sagt på fransk», sa frøken Antonsen og myknet litt. «Godt gjort på lørdag, forresten. En fantastisk kamp. Du så faktisk svært så overbevisende ut i kjole.» «Takk for det, frøken. Jeg er egentlig glad for at du er her», sa frøken Antonsen. «Du skjønner det, jeg har skrevet et teaterstykke.» «Å ja», sa Dennis med økende uro. «Det er et stykke som handler om livet til Jeanne d'Arc, den franske religiøse martyren fra det 15. århundre.» «Wow, det høres... Ingen jente vil spille henne, og da tenkte jeg at det kunne vært fascinerende å få en gutt til å spille henne. Hun var jo en jente som gikk i gutteklær. Jeg tror at du, Dennis, kunne bli en svært så minneverdig John.» Dennis kikket på broren for å få hjelp, men John bare flirte. «Vel, det høres jo interessant ut. Nydelig! La oss møtes i storefri og diskutere det over en pain au chocolat.» «Ok, frøken», sa Dennis og prøvde å skjule frykten. Så gikk han stille og rolig sin vei, omtrent slik man beveger seg vekk fra en bombe som kan gå an når som helst. «Å, jeg glemte å si at hele skuespillet er på fransk. Au revoir!» ropte hun etter ham. «Au revoir!» ropte han tilbake, med den mest ufranske aksangen han kunne få til. «Det gleder jeg meg til å se», sa John og lo. Da de gikk videre mot skolebygningen, la John armen sin over skulderen hans, og Dennis smilte. Verden føltes annerledes.